Ja, da det bare å finne plassene. Hvis dere kan finne plassene, det to her, det noen innimellom. Det intimt og koselig her. Og så det noen oppe også på galleriet, det veldig eksklusivt. Litt dårligere sikt kanskje, men det på galleriet. Den nok dessverre min. Men Rasmus, disse her kan også brukes. Nei, de også. Det også to plasser helt bakerst der, ved siden av peisen. Det plass i midten her, tror jeg. Ja. Da tror jeg vi der. Det med vilje litt trangt og intimt her. Vi sitter tross alt i peisestua til Fridtjof Nansen selv. Så det litt av formålet. Velkommen til Nansens nordområdeseminar. Dette andre året vi arrangerer et nordområdeseminar i det her formatet, her på huset. Andre året på rad. I fjor var det covid. Da kom det nye covid-restriksjoner mens vi hadde seminaret. Vi unngår det i år, forhåpentligvis. Så takk for at dere her. Vi skal prate om nordområdene, men ikke om alt som har med nordområdene å gjøre. Vi skal prate om sikkerhetspolitikk og utenrikspolitikk, som i ånden til også dette forskningsinstituttet. Mitt navn Andreas Østhagen. Jeg seniorforsker her ved FNI, og jobber med nettopp nordområdene, sikkerhetspolitikk og utenrikspolitikk. Vi har noen ulike bolker her. Jeg skal ikke bruke så lang tid til å introdusere strukturen. Dere har kanskje programmet framfor dere. Men først skal vi ha nå en åpningsbolk med da ord fra direktøren, Iver Neumann, fra statssekretær Eivind Vad Pettersson i Utenriksdepartementet, og fra Ine Eriksen Søreide, som jo tidligere utenriksminister og forsvarsminister, og nå leder av Stortingets utenriks- og forsvarskomité. Når vi ferdig med det, skal vi hoppe inn i tre andre mer faglige sesjoner, hvor forskerne står i hovedsetet. Og det også egentlig fokuset i dette seminaret, eller formålet med dette seminaret, det å få fram den forskningen som gjøres i Norge på nordområdene og utenriks- og sikkerhetspolitikk å diskutere. Så vi vil gjerne ha spørsmål fra dere, gjerne provokative spørsmål, utfordrende spørsmål til deltakerne. Så vi skal prøve å holde det kort her oppe, så at dere også kan slippe til jordet. Og så blir alt her streamet. Det sikkert flere tusen som følger med på nett hjemmefra, vil jeg anta. Og så vil vi legge ut et opptak i etterkant også. Så dere kan til og med, dere som her, kan gå hjem igjen og se det på nytt, hvis det var så spennende. Da tror jeg bare hoppa rett til direktør ved Fridtjof Nansens institutt, Iver B. Neumann, som skal si noen ord. Iver. Takk skal du ha, Andreas. Altså, det hyggelig å se en så stor kohort her, som vi sa i fjor. Jeg var nettopp en tur i Danmark, og da var det en av innlederne som måtte melde avbud, fordi datteren hadde fått covid. Og jeg sa, hva? Jeg trodde covid var avlyst. Nei, den kom tilbake, så det mye å glede seg til. Vi får se hvordan det går neste år. Vi har i hvert fall tenkt å holde Nansens nordområdeseminar neste år også, og vi håper kunne gjøre det med en stor kohort til stede. Det et hyggelig, spesielt hyggelig år å ønske velkommen i Nansens sammenheng, fordi det 100 år siden han fikk fredsprisen. Og det har vært feiret oppad vegge og nedad stolpe. Så vi skal ikke dvele for mye ved det, sannsynligvis, fordi det kan gå hakk i enhver plate, også i den. Men jeg synes jo det hyggelig å se at Nansens relevans for samtiden, og ikke minst for Nord, har en rekke forskjellige fasetter.
Det med en gang man tenker Nansen og Nord, så tenker man oppdageren Nansen. Man tenker på vitenskapsmannen Nansen, men en god del av det han gjorde i Russland var jo også nordorientert på både flyktningesiden og humanitær hjelp av annen art. Så når jeg nå ser på situasjonen i nord og ser hvor fastlåst dette er blitt, så trøster jeg meg faktisk med å gå tilbake og tenke på situasjonen for 100 år siden. Det kan bli mye verre. Og det skal man jo glede seg over. Og jeg vil tippe, vi kommer til å komme inn på en rekke aspekter. Det jeg spesielt, apropos det å feire, jo at vi nå må bruke mer tid og krefter på nord. Men vi får jo fridd opp en god del militær og politisk oppmerksomhet, fordi vi kan tenke mindre på denne delen av landet, som nå har fått en helt annen dybde av forsvar, på grunn av at Sverige og Finland på vei inn i NATO. Så i arbeidsdelingen i NATO så får vi mer ressurser til å bruke tid på det som vår jobb i den større sammenhengen. Jeg vil si en ting til som en ramme omkring dette med nordområdene og sikkerhetssituasjonen, og det et spørsmål som jeg synes vi bør komme innom i løpet av dagen, opp til flere ganger kanskje, og det i hvilken grad vi nå i sentrum for verdens oppmerksomhet. Det snakkes mye om at dette en ny kald krig, og det kan jo isolert sett være riktig når det gjelder forholdet mellom Russland og Vesten. Men greia med den kalde krigen fra 47 til 89, det var jo at den var så altomfattende viktig at vi oppkaller en verdenshistorisk epoke efter den, uavhengig av hvor i verden vi befinner oss. Det ikke tilfellet nå. Altså, Vestens og Russlands kalde krig ikke lenger verdenshistorisk determinerende. Den viktig, det ikke det, men sånn som jeg kan se det, så det først og fremst en regional krig. Det aksen USA og Kina som viktig. Det gir også utfordringer for Europa generelt og for Norge spesielt i nord. Så det som skjer ekstremt viktig for oss, og det viktig for Europa, men spørsmålet hvor viktig det for resten av verden? Det synes jeg vi bør legge oss på minne og ikke bli for nærsynt til dagens overlegninger. Så med dette, velkommen. Det alltid hyggelig å se dere her, men det altså ekstra hyggelig fordi det en påminnelse om at det ikke noen selvsagt ting at vi kan møtes. Og det lyspunkter også i en ganske mørk situasjon sikkerhetspolitisk om dagen. Så jeg gleder meg til å fortsette å følge dette seminariet. Tusen takk for det, Iver. Da hoppar vi egentlig bare rett videre til statssekretær i utenriksdepartementet fra Arbeiderpartiet, Eivind Vad Pettersson. Ordet ditt. Tusen takk skal du ha, Andreas. Det veldig hyggelig å være her og være tilbake her. Jeg må si at i 100-årsjubileet for Nansens fredspris så har han dukket opp i mange sammenhenger. Jeg var i Stockholm i forrige uke og markerte det. Og da sa jeg noe som helt åpenbart, at det en mann som hadde så mange livsverk. Altså, en ting alltid nordområde relevante, men hans innsats i Russland, men så definitivt også han var aktiv i det som i dag Ukraina. Så jeg blir ikke overrasket om Nansen kommer opp i nye sammenhenger, også i månedene fremover. Det ett år siden vi var samlet her til dette seminaret sist. Det føles fryktelig mye lenger siden. Nå i våre så la jeg meg til en litt merkelig uvane, og det var å sitere Vladimir Lenin i utrengsmål. Det gikk stort sett fint, unntatt med den amerikanske viseforsvarsministeren. Hun rynket veldig tydelig på nesa da jeg sa at jeg gjerne ville sitere Lenin. Og det sitatet jeg stadig har vendt tilbake til, vil puritanere påpeke at det ikke finnes dokumentasjon for at Lenin hverken har skrevet eller sagt, men det noe vi har sett tillagt ham. Og det den observasjonen som mange av dere har hørt om at gjennom historiens gang så passerer det 10 år uten at det skjer stort, og så kommer det uker hvor det skjer like mye som på mange 10 år. Så det ett år siden vi var samlet i denne sammenhengen sist, føles lenge siden, og det har skjedd veldig mye. Jeg var i Berlin i går, Zeitenwende, tidsskille, snakkes det fremdeles mye om når det gjelder Tysklands syn på sin egen omverden. Det jo treffende for så mangt. Det krig i Europa, og det angår jo selvfølgelig i høyeste grad også nordområdepolitikken og Arktis.
Norsk nordområdepolitikk har jo for lengst utviklet en slags egen frasologi med fraser, kanskje noen klisjéer også. Vi mistenker at landets statsminister, fra da han var utenriksminister, var ganske aktiv i å håper si, drive fram noen av disse. Men en av dem da, som jeg vet han fremdeles titt ofte gjentar, det den påpekningen av at de kalde vindene i Arktis slettes ikke alltid oppstår i Arktis. Og det jo det vi nå også i høyeste grad opplever, at når Russland går til angrep på et av sine naboland, så har jo det følge for oss andre naboland også. Et annet slagord, holdt jeg på å si, velkjente High North, Low Tension. Det må vi jo si at i dag bærer mer preg av en viktig visjon, en viktig målsetning, enn av en presis beskrivelse på dagens realiteter. Men som visjon og målsetning så står det så definitivt ved lag. La meg dvele ved tre raske ting ved dagens situasjon. Først det rent sikkerhetspolitiske, så om Arktisk råd, hvor det skjer mye. Kort om Svalbard avslutningsvis. Det sikkerhetspolitiske, det jo velkjent at Russland i løpet av de siste tiårene har rustet opp militært og holdt hyppige øvelser i farvannet utenfor Norge. Fra norsk side så har man svart på denne utviklingen med å sørge for å ruste opp forsvaret, sørge for norsk tilstedeværelse, samtidig med betydelig allierte innslag, alliert øving og trening og også aktivitet i våre egne nærområder. Men som følge av Russlands brutale krigføring i Ukraina, så har det jo skjedd mye på den andre siden av vår grense. Og vi mener jo at vi følger nøye med. Det sendt en betydelig andel av landstyrkene i Nordflåten til fronten i Ukraina, og de har tatt store tap. Våre finske venner har de å kunne si mye med få ord. Mitt eksempel en kort kommentar fra en finsk kollega nylig om at, ja, fritt oversatt, den andre siden av grensen har ikke vært så tom på mange ti år. Det gjelder selvfølgelig primært landstyrkene. Det de som har blitt sendt sørover og satt inn i krigen. De strategiske sjø- og luftstyrkene i nord imidlertid i veldig liten grad berørt. Vi har heller ikke sett betydelige endringer i russisk handlingsmønster. Men noe som har fått medierekning gjennom de siste årene, jo da et eksempel her bombetokt vestover. Luftkapasitet selvfølgelig på russisk side, som også har vært involvert i Ukraina, med det resultatet at det har vært en betydelig nedgang i den type aktivitet fra russisk side sørvestover i løpet av inneværende år. Det gjenstår fremdeles å se om Russland vil gjøre større endringer som følge av finsk og svensk NATO-medlemskap. Så langt det vår overordnede vurdering at de russiske reaksjonene har vært forholdsvis begrensede. Jeg holder titt og ofte orienteringer som denne om den sikkerhetspolitiske situasjonen, og det må jeg innrømme ofte blir ganske dystre saker. Men jeg sørger nesten alltid for å bygge dem opp på den måten at det et lyspunkt, og det at Finland og Sverige nå på veien i NATO, og hele Norden for første gang på hvor mange århundrer samlet i en felles militær allianse. Det bra for Norge, for Norden og for sikkerheten og stabiliteten i våre egne nærområder. Jeg hører av og til fremdeles påpekninger av at NATO nå får en mye større landegrense mot Russland med Finlands 1300 kilometer, kan bidra negativt til sikkerheten og stabiliteten i våre nærområder. Realiteten, etter min og vår vurdering fra regjeringens side, motsatt. En av veldig mange lærdommer fra Ukraina-krigen at land som har la oss være ærlig, litt uavklart alliansetilhørighet. Finland og Sverige har selvfølgelig samarbeidet tett vestover, europeiske land, EU-medlemmer, samarbeidet med NATO. Men det har vært en viss uklarhet. Det har ikke vært omfattet av artikkel 5. Det var den type usikkerhet som særlig finnene så etter hva som skjedde med Ukraina, som prøvde å finne veien mellom øst og vest, hvordan det
vilka konsekvenser det fick för ukrainarna som så att den type oklarhet kan de inte leva med längre. De sökte den explicita tryggheten I NATO och artikel 5. Förutsägbarhet, tydliga rammer bidrar till stabilitet och ökad säkerhet I våra egna närområden. Så sker det väldigt mycket I NATO också. NATOs utrikesminister har nettopp möttes I Romania. Nästa gång de träffas I samma sammanhang så kommer de hit till Norge och Oslo I maj nästa år. Men det sker också självklart mycket med vad gäller liksom, NATOs planverk, uppsett syn på norrområdena. Som det allerede har varit påpekt med Sverige och Finland in I NATO så må vi planlägga på en helt ny och annan måte. Planverket må revideras. Norge och Norges position är I högsta grad relevant och här är det många nya möjligheter som också öppnar sig. Och det är intressant att se för exempel att accepten för att Arktis och norrområdena definitivt också är något NATO bör aktivt ta ställning till ökar för exempel från Kanada så har det de sista åren tidvis varit sagt att det har gått ut besked från Ottawa till den kanadiske NATO-delegationen om att don't mention the A-word. De fick inte lov att snacka om Arktis från kanadisk sida som handlar om kanadisk om inte inrikespolitik så I vart fall Kanadas position och särskilt I förhåll till USA. Det har nog ändrat sig. Jag vet inte om det fick med det, det är inte många uker sedan Jens Stoltenberg blev inviterad av Kanadas statsminister till besök till det kanadiske Arktis, en helt annan förståelse och accept för att NATO och Arktis hänger tätt samman. Det är det väldigt väldigt korta träck säkerhetspolitiska träcken vi ser nu kommer gärna tillbaka till det också. Jag nämnde Arktis råd. Aktiviteten I Barentsrådet och I Arktis råd blev satt på pause som en nödvändig respons efter Rysslands invasion. Men projektaktiviteter utan russisk deltagelse blev genomtatt I sommar. Nå det en utenrikspolitisk hovedoppgave for Norge å sørge for å bevare Arktisk råd som det viktigste internasjonale forumet for håndtering av arktiske spørsmål. Og det ikke selvsagt at det blir sånn. Det krever nå det jeg vil kalle et intensivt nordområdediplomati, som kanskje ikke synes utad, men under overflaten så skjer det veldig mye I sånn måte. Jeg skal ikke overdramatisere, men det ikke gitt at Arktisk råd overlever det vi nå står oppe I. Jeg vil bli veldig overrasket om vi kommer dit at det formelt blir oppløst, men at det forblir så relevant og så viktig som det har vist seg å være etter Ottawa-erklæringen I 96, tror jeg det var. Det ikke gitt. Og vi har et helt særskilt ansvar som det påtroppende formannskapet. Det skiftet vil etter alle solnedmerker skje den 11. mai. Russland har invitert til et ministermøte I Sibir, det vel. Dit kommer ikke utenriksministeren til å dra, heller ikke jeg, fra politisk ledelse I utenriksdepartementet. Men vi har jobbet intenst med å sørge for en mest mulig ryddig overlevering av det formannskapet. Det kommer til å skje da, men så det da det videre fremover å sørge for at Arktisk råd forblir nettopp det, den viktigste arenaen. Jeg har selv vært I nå egentlig alle de andre arktiske hovedstedene I løpet av de siste ukene, unntatt Moskva selvfølgelig, for å sørge for at vi oppnår enighet om veien videre fremover. Basert på en erkjennelse at det oss arktiske staters åpenbare nasjonale interesse, at det vi som ikke minst oss kyststater med alle de rettighetene og forpliktelsene det innebærer, at det vi som fortsetter å ha hendene på rattet for den videre utviklingen I Arktis. For det nok av aktører verden rundt som banker på døra og som vil inn, og det andre arenaer, samarbeidsorganer, som gjerne vil ha en mer framtredende rolle. Arktisk råd skal forbli den viktigste samarbeidsorganet, men det forutsetter at vi finner kløktige løsninger på kompliserte spørsmål, noe som helst form for normalt politisk samarbeid med Russlands situasjon nå, selvfølgelig helt utelukket. Men det finnes muligheter for å kunne likevel fortsette arbeidet I Arktisk råd på lavere nivå. Det det de nå jobbes intenst med å oppnå tilstrekkelig enighet og samforståelse om.
Her det mange djevler I detaljene, men uten å bli banal, eksempelet gjerne bruker om for andre arktiske kolleger, det bare å se på klimaendringene. Det velkjent at temperaturen øker 4 ganger mer I Arktis enn I resten av verden. Har betydning for våre land, men for hele kloden selvfølgelig. Og det å kunne fortsette samarbeidet og ha sammenhengende dataserier fra hele det sirkumpolare området, fra temperaturmålinger fra Nord-Sibir, eller for å gjøre det enda mer symbolsk, for å kunne, hva gjelder naturmangfoldet, isbjørnene flytter på seg, og kunne fortsette det praktiske samarbeidet I informasjonsutvekslingen, bare et illustrerende eksempel på noe vi må sørge for kan fortsette, selv om det da vil involvere, ja, noen russiske aktører også. Vi vil gjerne også kort komme inn på Svalbard. Altså I tidene vi lever I, med at sikkerhetspolitikken igjen har fått den posisjonen det har, og forhold til Russland selvfølgelig også nå en helt ny situasjon, får vi med oss fra Victoria Terrasse enkelte forskningsmiljøer og journalister, og I og for seg også av og til politikere, som raske til å trekke Svalbard inn I et angivelig konfliktscenario I nord. Og det blir hevdet fra tid til annen at Norge ikke har kontroll på øygruppa, og så videre. Jeg ikke helt sikker på hvorfor det slik, men mener det nødvendig med en realitetsorientering. Vi godt satt opp for å ivareta myndighetsutøvelse og våre nasjonale interesser på Svalbard. Norske lover og regler gjelder på hele øygruppa, uavhengig av befolkningssammensetning og eiendomsforhold I de ulike lokalsamfunnene. Og I løpet av de siste 10 årene, dette gått over tid altså, så har stadig mer av nasjonal lovgivning også blitt gjort gjeldende på Svalbard. Så har Norge på tvers av skiftende regjeringer alltid lagt vekt på å føre en forutsigbar og konsekvent politikk på Svalbard, hvor overholdelse av de internasjonale forpliktelsene vi har og tydelig myndighetsutøvelse står sentralt. Og det blir bare enda viktigere I dagens situasjon. Sanksjonene mot Russland og det russiske regimet får jo selvsagt også konsekvenser for russiske selskapers virksomhet på Svalbard, som I Norge for øvrig. Men det ikke norsk politikk å tvinge russere bort fra Svalbard, fra Barentsburg. Eller å legge hindringer I veien for den virksomheten som finner sted I Barentsburg I henhold til norske lover og regler. Slike hensyn inngår når I hvert fall vi fra utenriksdepartementets side vurderer de konkrete spørsmålene som løpende oppstår om gjennomføring av sanksjonsregimet på Svalbard. Jeg skal avslutte med bare en kort liten personlig historie om nordområdepolitikken. Min debut I det norske mediebildet det var I Sør-Varanger Avis I 1985. Vokst opp I Kirkenes, nå snakker jeg østlending, jeg har parallell dialekt, kona mi trønder, synes jeg mye mer sympatisk som finnmarking, så beklager at dere må utholde østlendingsdialekten. Men min mediedebut I Sør-Varanger Avis, det var et stort bilde med plakat «Jeg vil ha barnehage nå». Det fikk jeg dessverre ikke. Lillebroren min fikk det senere. Og det handler jo selvfølgelig om barnehagereformen, som har vært en stor nasjonal velferdsreform med positive konsekvenser I mange retninger. Men linja tilbake til nordområdepolitikken nå jo det som kanskje var det mest symbolske grepet I regjeringens nordområdebudsjett for 2023, nemlig at det innføres nå rett og slett gratis barnehage I Finnmark og Nord-Troms. Og det henger ærlig talt sammen med et annet munnhell, en klisjé, som nordområdepolitikken frasologi har hatt, nemlig uten folk ingen sikkerhet, uten sikkerhet ingen folk. Denne regjeringen har hårete og ambisiøse mål for befolkningsutviklingen I Nord-Norge. Det handler ikke bare om å bremse befolkningsnedgang, det handler om å snu den. Og da det enkle virkemidler som at småbarnsfamilier, tiltrekke og beholde dem, at de bosetter seg I våre områder lengst mot nordøst. Det I nasjonal interesse, og da det fint at det blir både mulighet til å få barnehage, som det ikke var noe den gang på 80-tallet, og at det også da blir gratis og tilgjengelig for de som måtte ønske. Det har nordområdet politisk betydning, også I tider som dette. Tusen takk. Tusen takk, Eivind. Jeg synes også at Finnmark-dialekt, eller for den saks skyld nordlendinger generelt, mer sympatisk enn andre folk I Norge, men vi har ulike preferanser. Da, sist men ikke minst, gir jeg ordet til Ine Eriksen Søreide, som da leder for Stortingets utenriks- og forsvarskomitee fra Høyre. Så Ine, ordet ditt.
Tack ska du ha Andreas. Alltså min nordnorske claim to fame är ju då att jag har bott 10 år I Tromsø, så det är enkelte tonangivande tromsøværinger som menar att jag är ett slags bysbarn och det sätter jag självklart väldigt väldigt stor pris på. Jag må idag dessvärre göra något jag ogärna gör och det är att jag må förlata åstedet lika efter att vår seans är färdig för vi står mitt I finansdebatten I Stortinget. Och den är det flera av oss som må delta I så jag får dessvärre inte med mig de andra som jag vet blir utsökta inlägg men jag ska då prova ge någon perspektiver på en ny säkerhetspolitisk situation och det är ju baserat på både det Eivind sa och det Andreas har sagt och så det Iver sa väldigt väldigt mycket man kan snacka om men som tiden dessvärre inte tillåter att gå djupt in I akkurat idag. Det är helt åpenbart sånn at når man skal vurdere hva som har ligget til grunn for nordområdepolitikken de siste 8 årene, og hva som kommer til å bli definerende trekk fremover, så det lett å si noe om det ene, altså hva som har ligget til grunn, og jeg skal si litt om det. Det selvfølgelig veldig mye vanskeligere å tilby skråsikre analyser om hvordan ting kommer til å se ut fremover. Men jeg skal peke på noen trekk som jeg tror kommer til å bli nok så avgjørende I det perspektivet. Og for å kunne gi et forsøksvis nok så kort bilde av hva som formet utenriks- og sikkerhetspolitikken og nordområdepolitikken fra 2013, så det ikke til å komme utenom at man egentlig fra I alle fall 2014, men også litt før, opplevde en veldig annen og ny sikkerhetspolitisk situasjon som helt åpenbart fikk konsekvenser for sikkerhetspolitikken og nordområdepolitikken. Nordområdepolitikken, I likhet med all annen politikk, blir jo ikke til I et vakuum. Den blir til med omgivelser som med på å forme den og sette rammene for hva som mulig og hva som ønskelig. Vi hadde en situasjon I 2014 som alle kjenner veldig godt med Russlands anneksjon av Krim. Og jeg har av og til tatt meg å tenke på når vi fikk den fullskala invasjonen I februar I år, hvor relativt sett lite det ble trukket linjer tilbake til anneksjonen av Krim, og hvor relativt lite, vil jeg si, man har snakket om anneksjonen av Krim I de 8 årene som har fulgt siden. Min veldig klare hypotese at den relativt dempet vestlige responsen på både det store cyberangrepet mot Estland I 2007, angrepet på Georgia I 2008 og anneksjonen av Krim I 2014 har på sett og vis muliggjort hverandre. I betydningen at responsen ikke var sterk nok til å avskrekke Russland fra å gå videre. Og med å avskrekke så tenker jo jeg ikke bare på militære virkemidler, og det det viktig å huske på. Dette handler jo også om politiske virkemidler, rammer for samarbeid og hvordan man håndterer Russland I en sånn kontekst. Men det ingen tvil om at for nordområdepolitikken så har realpolitikken og geopolitikken for alvor gjort sin gjeninntreden, og det skjedde fra det tidspunktet. I dag snakker vi med rette, vil jeg si, om et før og etter 24. Februar I år. Jeg mener det enda viktigere å også snakke om et før og etter anneksjonen av Krim I 2014, fordi det satt så tydelige, det satte så tydelig skille I sikkerhetspolitikken, og var etter min oppfatning det reelle vannskille I europeisk sikkerhetspolitikk I nyere tid. Jeg mener også at det var det som medførte en varig endring I forhold til Russland, og jeg vil nok si at de som av og til hevder at man egentlig ikke skulle foretatt seg så mye etter anneksjonen av Krim, og bare fortsatt som før, mener jeg både ta feil I sin analyse, og jeg mener også det var viktig å markere, selv om markeringene som sagt ikke var så sterke som de vi har sett nå etter den fullskala invasjonen. Men det førte jo også til at vi blant annet la mye vekt på å styrke vårt eget forsvar, Eivind var også litt inne på det, modernisere og utvikle NATO nettopp for å kunne håndtere oppgaver som også handler om nordområdene. Og ikke minst det å forsøke å snu den utviklingen som hadde vært både I Norge og I veldig mange andre land etter slutten av den kalde krigen.
nemlig at vi hadde for så vidt tatt ut for mye av fredsdividenden. Altså vi hadde ikke satsa nok og brukt nok penger på å tenke scenarier som kunne være i nærheten av de scenariene vi nå ser. Og selv om veldig mye av det bilaterale samarbeidet, for eksempel det som handler om de felles norsk-russiske kommisjonene, har fortsatt, og det har vært et ønske på begge sider om å fortsette dem i denne perioden, så er det jo også mange sider av samarbeidet som har blitt betydelig vanskeligere. Vi har jo fulgt veldig nøye med fra norsk side, både på den russiske militære moderniseringen, som for alvor skjøt fart i 2009, men vi har også sett på hvordan ulike militære og sivile støttepunkter egentlig langs hele den arktiske kystlinja har blitt bygd ut. Og vi har også forsøkt selvfølgelig, både alene og sammen med våre allierte, å analysere hva som skjer i Russland med tanke på å forbedre øye på russiske intensjoner. Og det er selvfølgelig helt umulig å sette seg inn i hodet på Vladimir Putin. Jeg får av og til spørsmål om jeg kan være så snill å gjøre det. Jeg takker alltid høflig nei, for det er et sted jeg helst ikke vil være. Men jeg tror allikevel det går an å bygge både den etterretningen vi har på hvordan samfunnsutviklingen skjer, og se på hva russerne faktisk gjør, og også høre på hva russerne faktisk sier. Og når man pusler det puslespillet sammen, så er det min mening at angrepet på Ukraina 24. februar på sett og vis er overraskende lite overraskende. Hvis man går tilbake til Putins, så langt jeg vet, eneste opptreden på sikkerhetskonferansen i München i 2007, så holdt han en tale som på sett og vis nå har blitt glemt, men som var viktig, men nok ikke analysert godt nok i sin samtid. Der snakket Putin om den katastrofen og ydmykelsen det var at Sovjetunionen ble oppløst. Han er jo en politisk leder som i ulike kapasiteter, enten som statsminister eller president, aldri har akseptert Sovjetunionens oppløsning. Og den konsekvensen det får, og det er det som er relevant for vårt tilfelle i dag, er jo at det betyr at han mener at Russland skal bestemme den politiske utviklingen i Russlands naboland, det vil si de gamle sovjetrepublikkene, det Russland kaller for sitt nære naboland eller nære utland. Og det betyr også at når de landene bestemmer seg for å trekke i en politisk retning som ikke tjener russiske interesser, så intervenerer Russland på ulike måter. Og det har vi altså sett gjennom noen av de eksemplene jeg ga. Men samtidig og parallelt med denne utviklingen så har det jo foregått en annen veldig interessant utvikling. Og det er at man fra vestens side har forsøkt på sett og vis å tilnærme seg Russland. I 2010 ble Russland en strategisk partner for NATO i det strategiske konseptet. Det manglet ikke på tilnærming, og noen av dere har sikkert hørt denne historien før, men jeg synes den er ganske interessant for å illustrere hvor fort ting endrer seg. I 2013 i oktober, da jeg var helt fersk forsvarsminister, jeg hadde vært i 5 dager, tror jeg, så skulle jeg på mitt første ministermøte i NATO, og der var Sergei Shoigu hedersgjest. På mitt neste ministermøte, så annekterte Russland Krim mens vi satt i møte. Og husk på at i denne perioden så ga jo også etterretningstjenesten et ganske optimistisk bilde i 2011 av hvordan man trodde at forholdet til Russland kom til å utvikle seg. Det kom til å utvikle seg i retning av mer samarbeid. Russerne hadde interesse av det fordi det stod dårlig til økonomisk, og det var generelt en opptining. Hvis man da spoler frem til E-tjenestens vurderinger i 2022, så vil man se et fullstendig annet bilde. Og det er interessant å legge merke til hvordan man går, og alle som sitter her vet at 11 år er et relativt kort tid i historisk perspektiv, så også for etterretningstjenestens vurderinger. Men man går altså fra i 2011 og si at russisk militærmakt utgjør ingen trussel mot Norge, til å i 2022 si at den moderniserte russiske forsvaret er den dimensjonerende militære trusselen mot Norges suverenitet, befolkning, territorium, sentrale samfunnsfunksjoner og infrastruktur. Russisk militærmakt er innrettet for å operere hele konfliktspektret fra fred til krise og krig.
Og sikkerhetstruslene mot Norge og de fleste andre land nå så sammensatte og så preget av kombinasjonen av konvensjonelle og kjernefysiske, hybride, sammensatte trusler. Og ikke minst en varslingstid som nå tilnærmet null. Og det gjør det ganske krevende å navigere. Og det gjør det også i et nordområdeperspektiv. Jeg skulle selvfølgelig gjerne ha snakket mye om hvordan for eksempel sammensatte trusler også i forholdet til Russland en vesentlig faktor. Det har jeg ikke tid til å gjøre nå, men jeg tenkte at jeg skulle trekke fram et par konsekvenser eller et par ting som jeg tror vi kommer til å se framover i forholdet til Russland. Det en restinfluensa som nå markerer seg her. Vi må legge til grunn at vi står overfor et mye mer uforutsigbart Russland, et potensielt farligere Russland. Den situasjonen russerne står i nå har heller ikke de stått i før. Og det må man ha med seg i de perspektivene man lager for å se på hvordan situasjonen skal være framover. Vi som Eivind helt riktig var inne på, i en helt ny sikkerhetspolitisk situasjon ved at Sverige og Finland nå går med i NATO. Jeg mener det en betydelig styrke. Og det en betydelig styrke av en årsak som ikke alltid trekkes fram i diskusjonen. Det at vi har nå i mange år over vekslende regjeringer snakket om behovet for å se Østersjøregionen og nordområdene i sammenheng. Denne aksen utrolig viktig. Nå kobles den sammen på en måte man ikke har hatt mulighet til tidligere, nettopp fordi det en felles sikkerhetsgaranti og en felles forsvarsplanlegging. Det mye interessant man kunne sagt om Kina i Arktis i dette bildet, men det har jeg ikke tid til å gjøre nå, så da får jeg invitere meg tilbake til å holde til eget foredrag om det, for det også veldig interessant. Den andre konsekvensen at vi må huske på at uansett hvor mye samarbeid vi skulle ønske innenfor de rammene som mulig, og husk her at den interne utviklingen i Russland også en vesentlig faktor, for muligheten til å samarbeide med Russland, den har blitt betydelig mindre over de senere årene, fordi Putin har strammet det autoritære grepet og ikke gjort det mulig å samarbeide på de områdene vi pleide å gjøre før. Men det en annen viktig ting som vi må legge oss på minne, og det at det ikke et annet Russland som angriper Ukraina enn det Russland som vår nabo i nord. Det det samme regime. Og det må man huske selv om vi har en annen historisk tradisjon for samarbeid med Russland enn en del andre land har. Det det samme landet. Og det heller ikke vår evne til å snakke med og samarbeide med Russland i nord som gir oss vår sikkerhet og trygghet. Det det NATO-medlemskapet vårt som gjør. Og det det også viktig å huske på. Så vil jeg jo si at en av de største utfordringene vi kommer til å bli stilt overfor, det om det mulig å ha tillit til Russland og samarbeid med Russland igjen. Det mange som har pekt på det åpenbare faktum at Russland bare dager før invasjonen av Ukraina veldig tydelig og klart sa at de hadde overhovedet ingen intensjon om å invadere Ukraina, og gjorde det likevel. Men det går videre enn som så, og det jo det store spørsmålet om hvilket mottaksapparat det på russisk side for å eventuelt bygge opp igjen tillit. I denne forsamling og i mange andre forsamlinger snakkes det veldig ofte om begrepsparet avskrekking og beroligelse. Og det et begrepspar som har fulgt norsk nordområde- og russlandspolitikk i alle år. Men jeg tror det viktig å være klar over at i dagens situasjon, og sånn har det grunn vært en stund, så det et relativt beskjedent mottaksapparat på russisk side til å ta imot beskjed om beroligelse. Og det fordi russerne også tegner sitt helt egne narrativ av denne konflikten de mener de fører mot Vesten, og den gjelder også Norge. Og derfor så dette med tillit et veldig krevende, en veldig krevende situasjon. Så vil jeg også bare si det siste poenget jeg tenkte jeg skulle gjøre i denne sammenheng. To siste poengene. Det ene Svalbard. Jeg helt enig med alt det Eivind sier, og jeg tror både Eivind og jeg og andre har brukt mye tid på å forklare våre nærmeste allierte og venner hva som situasjonen rundt Svalbard, hva som situasjonen i nordområdene, blant annet at internasjonal lov gjelder, at NATO har ansvarsområdet sitt og så videre, og at Svalbard ikke demilitarisert. Det også et viktig poeng å ha med seg i den store sammenhengen.
Men det aller siste jeg skal si, og det knytter seg også til hva vi måtte kan forvente og tenke fremover. Jeg har vært i flere møter med Lavrov, og det en ting som veldig slående med møter med russere. Det at du må selvfølgelig forberede deg godt, som man alltid gjør, men man må også være forberedt på å slå tilbake og plukke opp på hver eneste ting som sies. Hvis ikke, tolker russerne det som en aksept. Og det og grunnen til at jeg nevner det, at jeg mener det noe av det som måtte ha vært historien fra 2008 og fram. Det mange som sier at hva ville Putin tenkt om vi ikke hadde støttet Ukraina nå? Og det vet vi faktisk en del om. Nettopp fordi at det å ikke slå hardt tilbake politisk, og nå snakker jeg ikke militært, men politisk, det oppfattes som en slags aksept til å gå videre. Og det gjelder også i den politiske diskusjonen. Det ble ofte framsatt krav og påstander, for eksempel om bilaterale konsultasjoner om Svalbard. Vi konsulterer jo ikke med Nordland om noen del av Kongeriket, heller ikke med Russland om Svalbard. Men det ble jevnlig framsatt. Og hvis man ikke tar det ned med en gang, så oppfatter russerne at det akseptert at vi har en avtale. Og et eksempel på det at jeg fikk mange brev fra Lavrov med krav om konsultasjoner som han mente han hadde avtalt med Støre da han var utenriksminister. Det hadde han selvfølgelig aldri avtalt med Støre. Men hvis det ble sagt i et møte uten at man da slo det tilbake, så ble det oppfattet som et ja. Og jeg tror vi skal ha med oss det perspektivet når vi tenker fremover på hvordan vi utformer både vår nordområdepolitikk, vår russlandspolitikk, hvordan vi kan samarbeide, og at det en del av de elementene vi har vært vant til å kunne bygge på i nordområdepolitikken, en slags gjensidig tillit, et ønske om samarbeid, som ikke der på samme måte nå som tidligere. Situasjonen ble varig endret i 2014, og min spådom at den kommer til å være varig endret for lang tid fremover. Tusen takk, Ine. Da skal vi åpne for noen korte spørsmål. Vi noen få minutter bak skjema, men vi forskere tross alt. Vi ikke så gode på tidsstyring. Jeg inviterer egentlig både Eivind og Ine til å komme opp hit, hvis dere vil. Vi har litt mismatch på barkrakkene her, så dere kan velge om du vil sitte høyt eller lavt. Ja. Jeg har mange spørsmål jeg kunne stilt dere. Jeg veldig glad dere tydelig på Svalbard. Vi, skal si, på FNI opplever vel kanskje av og til at man prater litt for lite om Svalbard, og at norske regjering med å være tydelig om Svalbard, kanskje spesielt til allierte også, som nevnes av begge to, så kan man sette det høyere på agendaen. Og også unngå misforståelser blant våre allierte. Men... Ja. Men jeg tenkte egentlig, uten å bruke noe mer tid på Svalbard eller på spørsmål fra meg, så bare åpne opp til salen siden vi ligger bak skjema. Er det noen som har noen brennende spørsmål å komme? Ja. Si gjerne også hvem du er. Ja. Hei, Jorunn Skodje fra den nederlandske ambassaden. Ine nevnte jo brev fra Russland. Jeg lurte på om kanskje statssekretæren kunne kommentere på brevet som Huitfeldt har fått fra Lavrov. Ja, vi kan ta et til når vi først er i slengen. Jeg tror dette blir eneste rinde. Ja, det var et spørsmål der. Ja, god dag. Jeg heter Rasmus Bertelsen. Jeg professor i Nordområdestudier ved UIT, Norges Arktiske Universitet, Barents kjære kollega til Kariaga. Jeg tænker, vi alle sammen deltager i mange af den her slags diskussioner, hvor jeg ofte har indtrykket af, at vi sidder i Vesten og drømmer om 90-tallet, tidlig 2000 år, hvor Vesten var dominerende, Rusland var i dyb krise, Kina var fattigt og verdens fabrik. Og jeg synes vældig, vældig ofte, at i de politisk-strategiske diskussioner, vi har i Vesten, at de vældig tilbageskuende. Altså, vi ønsker bare at forlænge den verden, det som nogle kalder rules-based order, jeg vil kalde amerikansk unipolaritet. Vi ønsker bare at forlænge det til evig tid.
Men sådan ser verden jo ikke ud, og som Ivar Neumann bemærket, at for store dele af verden, der er det her bare en europæisk krig. Så altså mit spørgsmål til jer, det vil være, hvordan ser en fremadskuende strategi ud, hvor rent ud sagt Vesten fylder mindre og mindre? Tak. Tak. Og så var det et kjapt spørgsmål der fra Øyvind Østerud. Så setter jeg nesten stopp. Beklager ned. Takk skal du ha. Kjapt kommentar, kjapt spørsmål. Veldig mange ting jeg kunne gripe fatt i. Jeg har en kommentar til Svalbard, hvor Petersson sa at norske regler gjelder, og det ikke aktuell politikk å kaste Russland ut fra Barentsburg. Det jo ikke bare norske regler som gjelder. Dette jo en traktatforpliktelse, hvor en etter traktaten ikke kan kaste signatærmakter ut fra næringsvirksomheten på Svalbard. En liten kommentar til, vil gjerne høre en liten kommentar til forholdet mellom norske regler og forholdet mellom traktaten. Og så har jeg et spørsmål til begge, knyttet til det samme. Kommer den vedvarende prinsipielle striden om Svalbardsonen, fiskevernsonen, utenfor 12 nautiske mil, kommer den i et annet lys, i en annen stilling, etter Ukraina-krisen? Hvordan ser dere på det? Veldig fint. Vi kunne diskutert sikkert resten av dagen med disse to, men vi må hoppe videre. Så jeg gir ordet til statssekretær først, og så Ine, og si noen kommentarer, og så tror jeg vi setter strek der. Tusen takk for viktige spørsmål, som for å svare fyllestgjørende vil jeg bruke alt for mye tid på, så da forholdsvis kort. Ja, Anniken Huitfeldt har fått et brev fra Sergej Lavrov. Jeg tror det har vært omtalt så vidt i norsk media allerede. Det i hovedsak egentlig noe jeg allerede nevnte innledningsvis, nemlig invitasjonen til å gi for seg faste utenriksministermøte i Arktisk Råd, som finner sted annet hvert år i overgangen mellom formannskapene, som da skal finne sted i mai neste år, og hvor vi allerede har gjort det tydelig at vi kommer ikke til å delta på hverken utenriksminister eller statssekretær for den saks skyld på det. Men vi har jobbet intenst med å sørge for at overgangen mellom de to formannskapene går så ryddig som mulig. Ellers inneholder det brevet også russisk misnøye med Arktisk samarbeid. Altså til det så er det et ganske tydelig svar at årsaken til at det er blitt vanskelig å samarbeide med Russland, det er Russlands eget ansvar. Det er Russland som har gått til brutalt angrep på et uskyldig naboland, og det har konsekvenser. Men så er vi fra regjeringens side også opptatt av det jeg snakket om, at vi ønsker å beholde Arktisk Råd som det viktigste internasjonale samarbeidsorganet i Arktis. Og det innebærer da, for å si det rett ut, at vi har ikke noe ønske om å sparke ut Russland derfra heller, men vi må finne måter å gjennomføre et videre samarbeid på, som er politisk akseptabelt for alle rådets medlemmer også. Det er mye som kan sies om altså den regelbaserte verdensorden og at verden altså definitivt ser annerledes ut i dag enn på 90-tallet, og om nye 30 år så kommer det til å se enda mer annerledes ut. Så skal vi heller ikke overdrive, altså det er mange måter å måle dette på, men det har vært en del avstemninger i FNs generalforsamling, som i hvert fall er en ganske temperaturmåler på hvordan verdens land plasserer seg. Og den lille buketten land som har stemt sammen med Russland, altså stemt mot de ulike resolusjonene, det fritt fra hukommelsen Belarus, Nordkorea, Syria, Kuba. Ja, Nicaragua har Abu Dhabi på, tror jeg. Nå må dere ha meg unnskyldt at jeg ikke husker tallet, men det er illustrerende at det jo ikke en alternativ motpol. Men for all del, det blant de landene som har forholdt seg avholdende, både i direkte stemmegivning og i generell stillingstagen, det viktige land i verden. Og det jobber vi så definitivt med og er veldig opptatt av fra norsk side også. Bare for eksempel peke på det helt åpenbare, universelle i både tid og rom i menneskehetens eksistens. Det er litt junglens lov som kommer tilbake om at de sterke gjør som de vil, og de mindre må bare tåle det de må. Det jo det Russland holder på med, og det angår hvert eneste land i hele verden. At det ikke makta som skal råde, men visst felles regelsett. Men for all del, særlig diverse afrikanske land, jeg har selv tatt det opp, vi tar det opp stadig vekk, er opptatt av å bevare det. Og så ser vi fremover, det har vært antydning her om Kina og nordområdene, Kina og Russland, svært, svært viktig tematikk. I dag fremdeles vår hovedvurdering at
Russland har sine egne sensitiviteter i nord og tilbakeholdende med å for aktivt invitere Kina inn. Men det ikke nødvendigvis gitt at bildet ser sånn ut om 10, 20, 30 år også. Ja, Svalbard-sanksjonene. Svalbard norsk. Sanksjonene er innført i Norge. Sanksjonene gjelder på Svalbard. Men la meg svare på den måten med bare en liten historie fra hva som skjedde i sommer. Da det oppstod ikke en konflikt, men det ble litt lettere tilspisset, angående bare en transport som skulle fra Murmansk vestover over Storskog til Tromsø, opp med skip til Svalbard, til forsyninger til Barentsburg. I henhold til sanksjonene innført i Norge også, så har ikke russiske veitransportører anledning til å drive virksomhet i Norge. Og dette ble blåst opp og ble tilspisset at det var uttalelse fra russiske politikere, men det fant sin løsning ved at russisk side innfant seg med den løsningen vi fra norsk side hadde pekt på, nemlig at dette kan vi få til hvis det en norsk transportør som henter de varene, frakter det gjennom Finnmark Troms til Tromsø og opp. Vi har overhovedet ikke behov for å hovere fra norsk side, men jeg opptatt av at fakta kommer fram, nemlig at det var overhovedet ikke at vi ga etter for de norske prinsippene, men vi fant en praktisk løsning på det, og vi har fortsatt å gi nødvendige dispensasjoner for at Barentsburg skal kunne drive virksomheten. Så det finnes det praktiske løsninger på, og vi har fremdeles nødvendige kanaler med Russland for å kunne håndtere disse spørsmålene. Vi har ingen interesse, ingen planer om å bryte diplomatiske forbindelser. Det kan et naboland aldri ta seg råd til. De trenger vi, særlig i tider som dette. Tusen takk for det, Eivind. Da blir siste ordet ditt innenfor du må springe til finansdebatten. Takk for det. Jeg skal heldigvis ikke løpe hele veien. Det tror jeg ikke hadde vært bra for noen. Men bare noen kommentarer til dette spørsmålet om måtte vi i Vesten sitter og drømmer om et Russland, eller tilbake til en tid hvor Russland var i dyp krise. Mitt klare svar på det nei. Det det ingen som drømmer om. Og jeg vil jo tvert imot si at det som har vært, tror jeg, noe av utfordringen for vestlige land i mange år etter slutten av den kalde krigen, er jo nettopp at det har vært stor grad av ønsketenkning om hva man kan få til ved å engasjere Russland. Man har på en måte trodd, litt forenklet sagt, at engasjerer vi Russland nok, så blir Russland som et vestlig land. Det gjør de ikke. Og det ligger nok også litt til grunn for den, jeg vil si, både store skuffelsen og store sjokket som jeg tror mange opplever nå med det Russland gjorde 24. februar. Altså at det i det hele tatt var tenkelig og mulig. Jeg har også tilbrakt, selv om jeg ikke er født der, tilbrakt en del tid i Kirkenes opp gjennom årene, og inkludert en reise nordover bare 3 uker etter invasjonen. Og det som var veldig interessant å se der, var den store personlige skuffelsen veldig mange hadde over det som hadde skjedd, med det som var deres nære venner på russisk side. Det kan ha vært ordførere i vennskapsbyer og kommuner, forretningsforbindelser, som de da plutselig ser avbildet med store t-skjorter med en sett på. Ikke sant? Er det klart at da blir det personlig også. Så ønsket om å engasjere har til alle tider, etter min oppfatning, vært der, men kanskje preget av for mye ønsketenkning om hva man reelt sett kunne oppnå i det samarbeidet. Og jeg mener, som Eivind også er litt inne på, at det ikke er noe alternativ til en rules-based world order. Altså det at vi setter rett foran makt, det er helt nødvendig, ikke bare for små land, men også for store land. Og at det reageres skarpt når man først tar en del av et annet land med makt, altså Krim, og etterpå går til en fullskala invasjon, det må man på mange måter forvente, og det handler ikke bare om brudd på krigens folkerett, internasjonal rett og reglene som gjelder, men det handler selvfølgelig også om hva slags rolle et sånt land har i det internasjonale samfunnet fremover, og hvordan det påvirker vår evne både til å samarbeide og vår innretning av utenriks- og sikkerhetspolitikken. Så jeg mener at det er at det ikke er sånn at man sitter i Vesten og håper at Russland skal bli et svagt land, men definitivt tar realitetene inn over seg og må vurdere nå hvordan dette samarbeidet da kan se ut fremover. Tusen takk, Ine. Da tror jeg vi avslutter denne her seansen. Vi 5 minutter bak skjema, som for seg selv ganske bra til å være akademikere. Eivind blir med oss litt til. Ine må springe, men blir med på fremtidige debatter. Så gi en applaus til begge to.
Da hopper vi egentlig rett videre. Jeg kan jo også starte med, kanskje før vi hopper inn I neste panel, om å si noen mer detaljer om programmet som kommer. Egentlig så har skal si, Eivind og Ine gitt det perfekte oppspillet til debatt her. Egentlig alle temaene som de var inne på skal vi diskutere I ulike format. Vi skal prate I neste bolk om sikkerhetspolitikk, både Russland, men også med hensyn på USA og selvfølgelig Kina I Arktis. Og så etter en liten pause så skal vi prate om samarbeid. Arktisk råd selvfølgelig skal nevnes, andre former for samarbeid I nord, ressursforvaltning blant annet. Og så I det siste panelet, etter en ny pause, skal vi prate om naboskapet I nord eller veien videre I nord også. Og da kommer vi også litt mer inn på det lokale perspektivet. Så egentlig alle de ulike tingene som har blitt nevnt, inkludert Svalbard. Men også nevne eller bare påminne dere om at når vi ferdig her cirka kvart på fem, hvis dere fortsatt med oss da, det blitt mørkt her, vi har begynt å tente stearinlysene, så har vi en liten uformell mottakelse eller samling her inne. Da rydder vi bort alle stolene, og så sitter vi framfor peisen og drikker litt bobla eller vann eller kaffe eller det du måtte ønske. Så hvis det noen spørsmål eller kommentarer, bare grip tak I meg også I løpet av en av pausene. Ok? Veldig fint. Da hopper vi rett til neste panel, som da blir ledet av eller moderert av Anna Wahlberg, som kommunikasjonsansvarlig her ved FNI. Jeg skal gå bort fra den hello I luken-rollen jeg har, og så heller bli paneldeltaker. Så Anna. Takk skal du ha, Andreas. Ja, nå gikk Andreas gjennom hele programmet, men den bolken her, nå skal vi altså se til stormaktene og deres posisjoner og bevegelser på sikkerhet I nord. Så da skal vi snakke både om Russland, og om USA, og NATO og Kina. Og først ut sjefsforsker ved FFI, Kristian Otland, som skal ha fokus på et endret Russland I Arktis. Eller. Takk for det, Anna, og takk til FNI for invitasjonen. Da jeg hørte om formatet for den seansen, så slo det meg at det har mange likhetstrekk med det som man kaller for Forsker Grand Prix. Jeg vet ikke om noen har sett det på TV. Den eneste forskjellen at vi som deltar her har 5 minutter til rådighet I stedet for 4, og at vi ikke får karakterer fra et dommerpanel. Det kanskje like godt. Siden jeg allerede har kastet bort 30 sekunder av mine tilmålte 5 minutter på denne refleksjonen, så skal jeg skynde meg å komme til temaet som Russland I Arktis. Hvis jeg skal gi et kort svar på spørsmålet om hvorvidt vi ser et endret Russland I Arktis, og svare alternativene enten ja eller nei, så vil jeg si ja. Det som I hvert fall sikkert at det sikkerhetspolitiske landskapet I Norges nordlige og østlige nærområder har gjennomgått store endringer I det siste året. Som Eivind Vard Pettersson og Ine Eriksen Søreide påpekte I foregående panel, så endringene som nå skjer I stor grad relatert til Russlands krig I Ukraina og de økonomiske, utenrikspolitiske og militære ringvirkningene av denne. Russlands sterkt reduserte tilgang til vestlig kapital og teknologi har gjort det svært vanskelig for landet å implementere sine stortilte ambisjoner for den arktiske regionen. I Russlands nye maritime doktrine, som ble undertegnet av Vladimir Putin den 31. august I år, så legges det stor vekt på Arktis som arena for ressursutvinning, skipstrafikk, forskning, militær aktivitet og så videre. Og Russlands planer for en videre styrking av Nordflåtens kapasiteter, slik disse kommer til uttrykk I doktrinen, fremstår generelt som både overambisiøse og lite realistiske. Og det samme gjelder planene for utbygging av sivil infrastruktur og etablering av næringsvirksomhet I den russiske delen av Arktis. Et annet og kanskje enda viktigere moment, som allerede har vært nevnt, at Russlands konvensjonelle militære evne blitt kraftig svekket, særlig på landsiden, som resultat av tapene som de russiske styrkene blitt påført I Ukraina. Og dette gjelder også de militære avdelingene I Murmansk fylke, herunder infanteribrigaden I Pechenga, og marineinfanteribrigaden I nabobyen Sputnik.
Disse og andre avdelinger på Kola har i lengre tid vært deployert til Ukraina, hvor de har deltatt i harde kamper og tatt betydelige tap. Flere av Nordflåtens fartøyer har også tilbrakt mye tid i Middelhavet og Svartehavet det siste året, noe som har resultert i redusert kapasitet i nord. Hvor langvarig denne effekten blir, vil naturligvis avhenge av hvor langvarig krigen i Ukraina blir. I dag er det dessverre lite som tyder på at den vil være over med det første. Det tredje momentet som jeg har lyst til å nevne er at de russiske kjernevåpnenes relativ betydning har økt. Dette har ikke bare å gjøre med krigen i Ukraina og svekkelsen av Russlands konvensjonelle militære evne, men også den generelle forværingen av Russlands forhold til Vesten, NATO og USA. Kjernefysisk avskrekking er blitt viktigere enn før, og dette har igjen betydning for Kolahalvøyas plass i russisk sikkerhetspolitikk og forsvarsplanlegging. Hvis jeg til slutt skal driste meg til å si noe om hvorvidt Russland i dag utgjør en større trussel eller en mindre trussel mot Norge enn landet utgjorde før den 24. februar, så er vel det korte svaret at it's complicated. Gitt det faktum at Russlands konvensjonelle militære slagkraft er blitt svekket også i nord, så må vi anta at Russland vil strekke seg langt for å unngå å havne i en militær konfrontasjon med NATO. Akkurat nå har de mer enn nok med Ukraina. På det regionale nivået i nord så er styrkebalansen mellom Russland og NATO fortsatt i Russlands favør. Svensk og finsk NATO-medlemskap vil naturligvis kunne bidra til å avhjelpe denne situasjonen, men ikke i slik grad at vi kan snakke om en fremtidig nordisk styrkeoverlegenhet. Og dette tilsier at det fortsatt vil kunne oppstå situasjoner der Russland bruker militære eller ikke-militære makt- og påvirkningsmidler, gjerne i kombinasjon, som Ine Eriksen Søreide var inne på, for å nå sine politiske mål. Den negative utviklingen som vi nå ser i forholdet mellom Russland og de 7 andre arktiske statene vil også kunne bidra til å skape forvaltningsrelaterte utfordringer i de nordlige havområdene. For eksempel så vil vi kunne oppleve at viktige bilaterale og regionale avtaler som ble undertegnet tidligere på 2000-tallet kan komme under press. Det å sikre en helhetlig og økosystembasert tilnærming til forvaltningsutfordringen i Polhavet og de arktiske randhavene er en formidabel oppgave. Forutsetningene for å lykkes med den oppgaven er dessverre dårligere i dag enn de var før den 24. februar. Tusen takk. Tusen takk, Kristian. Andreas Østhagen, han er neste mann ut, og han skal snakke om USA sin interesse for våre nordområder. Takk, takk. Ja, da var jeg jo tilbake igjen her da. Men med et litt faglig innhopp. Jeg har samme tidsbegrensninger som Kristian, så jeg skal ikke kaste bort 30 sekunder, men gå rett på sak. Altså det panelet her handler jo om sikkerhetspolitikk i nord. Og da tenker man kanskje ikke først og fremst på USA. Man tenker på trusselen, som i stor grad er, eller trusselen er Russland, som Kristian har vært inne på. Og man tenker på Kina, i økende grad i hvert fall, som har blitt nevnt allerede, og som Iselin skal si litt mer om også etter hvert. Men hvis vi ser på premissleverandøren for sikkerhetspolitikk i nordområdene, så er USA en atskillig mer relevant aktør enn det Kina er. Ikke på samme måte som det Russland er, ikke sant? Men faktisk med motsatt fortegn. Det er Russland som er trusselen, men USA som er sentral i måten vi håndterer den trusselen på. Men, og jeg kommer med 3 ganske enkle poeng når vi prater om USA og Arktis. Fordi Arktis betyr mye forskjellig, sett fra et amerikansk perspektiv. I første omgang så er det viktig å tenke på, altså, når USA utvikler sin egen arktispolitikk, sin nordområdepolitikk hvis du vil, så er det en dissonans mellom Alaska, som er da det som tross alt gjør USA til en arktisk stat, og resten av USA. Og den dissonansen er nok større enn det er. Altså, den er ikke unik i en arktisk kontekst. Se på Danmark, Grønland, se på selv Kanada og Kanadas nordlige områder. Kanskje ikke så stor i Norge, eller for den saks skyld Russland. Men i USA så er den ekstrem. Fordi makten ligger ikke i Alaska, stemmen ligger ikke i Alaska, og pengene ligger ikke i Alaska. Så
generelt har vi sett at USA har vært lite interessert i å prate om Arktis og prate om nordområdene i løpet av de siste 10 årene. Også når det kommer til sikkerhetspolitikk. Men, og det her er poeng nummer to, det har vært en endring. Vi kan trekke tentativt skille i 2017-2018 under Trump-administrasjonen, og en del av den endringen har å gjøre med Kina. Men ikke nødvendigvis Kinas aktivitet i Arktis, men USAs ønske om i økende grad å utfordre Kina på så mange områder som mulig, hvor Arktis blir en av de områdene hvor man påpeker at Kina kan være en trussel, en fremtidig trussel for amerikanske interesser og for vestlige interesser. Så det man rett og slett har gjort i USA er at ved å drysse litt Kina på Arktis, så har også arktisk sikkerhetspolitikk kommet høyere på agendaen i USA. Men det ikke alltid veldig tydelig eller klart hvilket Arktis det man prater om i USA. Og det tredje poenget mitt. At Arktis kan bety ganske mye når du en supermakt. Prater USA, når de snakker om sikkerhetspolitikk, da, prater de om Alaska, altså de sikkerhetspolitiske utfordringene som Alaska har, med Russland vis-à-vis Beringstredet, eller for den saks skyld Kinas økende tilstedeværelse i nordlige Stillehav, som blir bakt inn i en arktisk sikkerhetspolitisk kontekst, men som omhandler Alaska spesifikt? Eller prater man fra amerikansk hold om den overordnede globale rivaliseringen med Kina, som jeg har nevnt allerede? Eller prater de om tilstedeværelse i våre nordområder? Så det er ganske vanskelig faktisk av og til for i hvert fall oss forskere som står utenifra og prøver å analysere det som blir sagt i Washington D.C. om Arktis. Jeg stiller spørsmålstegnet, hvilket Arktis prater du egentlig om? Og det trekker det jo hjemover på mange måter, fordi den amerikanske aktiviteten i norske nordområder, som vi har ønsket, som vi har bedt om i nesten snart flere 10 år nå, for å håndtere et Russland, og som har blitt viktigere siden 2014, og er ekstremt viktig i dag, den settes ikke alltid i rammen av nordområdene eller Arktis. Noen ganger blir det fremhevet i USA som at det er en del av USAs bidrag til stabilitet i nord, i nordområdene. Andre ganger så handler det ikke om nordområdene helt tatt, men det handler om USAs bidrag til allierte, bidrag til Nord-Europa og til NATO. Så i et norsk kontekst, eller i en nordområdekontekst i Norge, så er definitivt den økte oppmerksomheten til nordområdene fra USA siden 2017-2018 en positiv oppmerksomhet, noe vi har bedt om, noe vi ønsker, som bidrar også til at vi kan i større grad få gjennomslag for våre sikkerhetspolitiske interesser når det gjelder hvordan håndterer Russland ved hjelp av USA. Men det ligger også en liten utfordring der. Det er et tveget sverd. Når USA prater med store ord, det er mye symbolpolitikk, og som sagt, man er ikke alltid tydelig på hvilket Arktis det man faktisk prater om. Vi er interessert i sikkerhetspolitisk å stagge Russland, ikke nødvendigvis stagge Kina, i hvert fall ikke i det umiddelbare tida som kommer. Så USA som premissleverandør i norske nordområder er sentral, men samtidig et tveget sverd. Takk for det. Tror du for en gang skyld holdt tid, Andreas? Nå er det Karsten Friis sin tur. Han er seniorforsker på NUPI og skal snakke om NATOs nye rolle i Arktis med Sverige og Finland. Tusen takk. Takk for invitasjonen. La meg da gå rett på, jeg også, og begynne med litt den følge-opp der Andreas var. NATO har jo løst dette litt ved å ha et eget begrep som heter High North. Det er altså da NATO, det jobber ikke i Arktis, det jobber i High North. High North er altså fra østkysten av USA til Nordpolen og ned til norske kysten. Litt enkelt sagt, SACEURs ansvarsområde. Så har vi sett litt det siste med Kanada, sånn at man plutselig begynte å snakke om Arktis litt igjen og sånn. Men egentlig så har det vært en veldig grei måte å definere det på, for NATO har jo ikke noe å gjøre borti Alaska. Ok, det var litt sånn begynnelse. Sverige og Finland i NATO skal jeg prøve å bruke mine 3,5 minutter på. 4,5 minutt. Som vært sagt, det er jo bare positive ting å si om det. Fra et militært ståsted så betyr det at vi får mer samlet forsvarskraft. Vi får mer avskrekking, fordi man kan koordinere makten man har og sende et felles signal over grensa.
Og litt mer konkret, man kan gå fra samarbeid til integrering. Det var jo sånn at man, vi har Nordefco, vi kunne gjøre ting sammen i nordiske land, vi kunne øve og gjøre mye hyggelig sammen, men vi kunne ikke committe, som heter på dårlig norsk, altså love at vi var der også i krig. Og det liksom litt dumt da, for militærer skal liksom brukes i krig, så ikke de kan brukes i krig, så liksom noe av det samarbeidet litt, kommer ikke helt til sin rett da, hvis man ikke kan også stille opp for hverandre når det krig. Og det kan vi altså nå. Vi kan lage planer sammen, på en måte vi ikke kunne før, og rett og slett binde opp styrker i et system som man ikke kunne gjøre det helt annet. Man kunne håpe at Sverige og Finland, og anta at Sverige og Finland kom med, og alle analyser sa jo det at selvfølgelig ville de lande på riktig side i tilfelle konflikt, men vi kunne ikke ta det for gitt. På etterretning og overvåkning i nordområdene og Østersjøen, det har vært litt sort hull for Norge, dette her, hva som skjer i Østersjøen. Nå kan vi få det bildet rett inn gjennom NATO-systemer, så vi har mye mer oversikt, og de har tilsvarende oversikt i nord, også veldig fint. Logistikk, forsyning selvfølgelig, bare se på kartet. Hvem skal forsyne Finland i tilfelle det blir en konflikt? Jo, det kommer mellom Norge og Sverige. Her må det bygges opp nye forsyningslinjer, og her er det mye potensiale for å gjøre ting hvis man litt kreativ. Men når det gjelder reelle militære ting, da, altså, hva kan vi gjøre sammen? Vi har jo ikke så vanvittig store forsvar. Og det første vi kan legge nærmest dødt er jo maritimt samarbeid. Vi kan samarbeide, men vi kan ikke lene oss på hverandre. Det ikke sånn at svenske har masse ekstra fregatter de kan sende nordover, eller vi har tilsvarende i Østersjøen. Begrenset mulighet for å gjøre nye ting på maritimt side. Litt det samme på land, men litt bedre. Vi har ganske tynne hærstyrker i alle land, og Sverige og Finland har sine sør. Altså rundt hovedstedene. Ikke så mye nord, det ikke sånn at vi nå har vi plutselig en divisjon av hærstyrker som kan forsvare Finnmark. Men på luft er det masse potensiale, og der er det allerede mye tanker på gang, hvordan vi kan bruke da disse moderne kampflyene som vi kjøper alle sammen, F-35, utenom Sverige da, men de andre har det, opp til 250 fly når alt er levert, med en formidabel styrke i internasjonal sammenheng. Her kan vi gjøre mye, her snakker man allerede om felles nordisk og hovedkvarter og slike ting for å operere disse flyene. Og baser, flyplasser. Vi har jo lagt alle egne i en kurve i Norge på Ørlandet. Det er litt dumt når vi ser at man har langtrekkende missiler. Nå kan man kanskje bruke flyplasser i Sverige og andre steder også. Det er klokt. Her igjen, mye rom for kreativ tenkning. Men noen utfordringer. Østersjøen og Kola er ikke helt det samme. Det er ikke sånn at vi har helt like interesser. Som jeg var inne på, Stockholm og Helsinki, og befolkningstettheten er der. Vi har fokus på nordområdene. Vi har fokus på det kjernefysiske våpenet. Det er derfor Norge er viktig for USA, er fordi at vi ligger der med Kola, og fordi disse våpene kan nå USA. Uansett hva som skjer i verden, og hvem som styrer Moskva, vil amerikanere være opptatt av nordområdene, nettopp på grunn av disse våpenene. Og det er kanskje bra for oss på en måte, for det betyr at vi også er relevante for USA. Men det er en litt annen dynamikk enn det som skjer rundt Baltikum og Østersjøen. Det er ikke helt det samme, selv om det er koblet sammen. Og så er det spørsmålet, hva skal Sverige og Finland bidra med i det NATO? Skal de bare motta hjelp, eller skal de bidra med noe også? Og det har ikke helt sagt enda hva de skal bidra med. Men det er jo sånn at man kan ikke bare sitte og motta, man må også bidra. Kanskje sende styrker ned i Baltikum eller andre steder. Og så er det da en morsom diskusjon som foregår i nerdete miljøer om hvilken kommandostruktur. Hvor skal Sverige og Finland ha hørunder inne i hovedkvarterene? Skal de til Brunsum i Tyskland, eller skal de til Virginia? Altså i USA. Norge er på den siste, for vi tenker at amerikanerne er viktige, og det nordatlantiske er viktige. Men hvis vi kommer inn hvert vårt hovedkvarter, så er det kanskje utfordring, kanskje ikke. Det er i hvert fall en diskusjon. Og så er det basepolitikk. Skal de legge på seg selvbelagte begrensninger, beroligelse, avskrekking? Skal de ha beroligelse? Skal de eksplisitt si hva de gjør og ikke gjør? Indikasjonen så langt er at jeg vil ikke ha noen selvpålagte restriksjoner. Det er jo litt sånn, da. Det kan sikkert Eivind og Ine, hvis han hadde vært der, bekrefte at det er litt sånn med Russland, du damn if you do, damn if you don't, for kjeft uansett. Det er kanskje best å ikke være så tydelig da, på hva man har av politikk og selvpålagte restriksjoner. Og selv da US Marines trakk de 700 soldatene ut, så fikk vi kjeft fra russerne. Og det siste poenget, som jeg skal avslutte med, i denne analysen, Russland, hva gjør de etter krigen? Så vi kan ikke bare lage forsvars- og tenke NATO i en isolasjon. Vi må jo se okay, hva slags Russland kommer ut i andre enden. På kort sikt svekket, som Christian sier, men på lengre sikt, hva slags styrke vil de bygge opp?
vil de styrke seg kraftig på grensa mot Finland? Hva slags type våpen? Hvordan skal vi tilpasse oss dette? Dette må vi selvfølgelig, selvfølgelig ta med I analysen. Alt dette gjør at det vanskelig å være, sette to strekk under svaret, men jeg enig I det som ble sagt tidligere her, at NATO, Norge, nordområdene har blitt mer stabile, mer forutsigbare, hvis vi tar med nordområdene, altså Sverige, Finland, inn I den definisjonen, at det har blitt mer stabilt og et tryggere sted å leve med Sverige, Finland inn I NATO. Frem til NATO igjen ble veldig opptatt av Russland, så var de innmari opptatt av Kina. Og alle opptatt av Kina. Så det vi også. Og nå skal Iselin Stensdal, som forsker her ved Fridtjof Nansens institutt, avslør om Kina trussel eller overdrivelse. Takk. Ja. Kina, trussel eller hype? Det var den titeln jeg fikk å snakke om her I dag, og det kanskje like greit, fordi det det man lurer på, ikke sant? Hva det Kina vil, og hvor skeptiske bør vi være? Ja, kan dere svare først, siden vi litt dårlig tid? Jeg tror dessverre ikke det så veldig nyttig å tenke på det veldig svart-hvitt, for verden mer komplisert. Men altså, hva det Kina vil? For å forstå hele tankegangen, så må man egentlig ta et par skritt tilbake. Kina har noen interne mål. Kina ønsker å bli en stormakt I verden. De ønsker å bli en transportstormakt, og de ønsker å bli en maritim stormakt. Og da tankegangen at for å bli en maritim stormakt, så må man også være en polar stormakt. Og det sånn Arktis kommer inn, at Arktis en del av et større bilde, så kanskje egentlig Arktis-interessen til Kina mer sekundært enn man noen gang skulle tro, hvis man sitter I Arktis og ser på Kina. Men Kina vil gjerne samarbeide med arktiske land, og I den sammenhengen så Russland det viktigste landet. For noen år tilbake så annonserte Russland og Kina sammen at de skulle bygge en polar silkevei. Det går altså på ikke sant, transportruter gjennom Arktis. Jeg og kollegaene mine som har jobbet litt med det I år, viser at det har bremset litt I år. Det har ikke skjedd så mye. Og selv om ikke det en offisiell uttalelse på det, så antar vi at Ukraina-krigen en årsak til at det ikke har vært så mye progresjon på den polare silkeveien. Men altså, hvor skeptiske skal vi være da? Og som Andreas var inne på her, spør vi vår allierte I USA, veldig skeptisk. Og Stoltenberg, han var på besøk som generalsekretær I NATO, så var han på besøk I Kanada nå I august, og da sa han, jeg må bare lese det. Kina investerer titals milliarder dollar I energi, infrastruktur og forskningsprosjekter I nordområdene. Min reaksjon var, hvor da? Altså, det et stort prosjekt I Arktis med store, eller betydelige kinesiske eierinteresser, og det på Jamal. Der det naturgass, og det to faser av prosjektet. Og det har faktisk fortsatt I år, da, på tross av Ukraina. Men ellers, veldig lite av disse store kinesiske investeringene. Og jeg har jobbet med Kina Arktis I over 10 år nå, og det hele tiden vært en sånn forventning om at nå kommer pengene. Nå kommer denne flodbølgen av kinesiske investeringer. Men frem til I dag så det egentlig bare Jamal som det store, store prosjektet. Ja, men hva sier Norge da? Jo, I mai 2020 så heter fra UD at man ikke så på Kina som en trussel mot Arktis. Men så vet du at det har skjedd litt ting I mellomtiden. Det har vært en pandemi, Ukraina, NATOs strategiske konsept fra I år. Så da, ja, det litt annerledes nå. Utenriksminister Huitfeldt sa jo I oktober at high north low tension fortsatt Norges linje, og det hørte vi jo nå I sted at kanskje mer en visjon enn realitet. Men jeg tenker at det en ganske klok linje å jobbe etter, selv om det nok også vil være en ganske krevende balansegang. Så for å gjenta konklusjonen min, det ikke så svart-hvitt, man må se hele det større bildet. Takk.
har vi ganske god tid til spørsmål. Svein, grei, spring med mikrofon. Det noen spørsmål? Hvis ikke, så kan jeg sikkert ta noe selv, men ja. Ja. Tusen takk for noe veldig interessant innlegg. Jeg kanskje vil invitere hele panelet om å reflektere litt om den ofte omtalt Russland-Kina samarbeid eller konvergens i Arktis. Hva har det å si? Og det kanskje også derfor det de to på en måte framstår i for eksempel amerikansk Arktis-politikk som ofte veldig nevnt i samme setning som en trussel eller bekymring i Arktis. Takk skal du ha. Vi samler opp litt grann. Takk. Hei, Kira Keskenirva fra WWF, Arktis-programmet. Jeg hadde lyst til å stille spørsmål rundt det som ble nevnt her angående mulige forvaltningsrelaterte utfordringer og det som gjelder økosystembasert tilnærming. For det viser jo selvfølgelig at geopolitikken påvirker klima- og miljøpolitikk og følger nøye med, så vi lurte litt på om panelet og dere kan utdype litt det. Takk. Ja, siden vi har så mange i panelet, så tenker jeg at det sikkert flere som har lyst til å svare på de samme spørsmålene. Så Elana sitt spørsmål om russisk-kinesisk samarbeid. Hvem som har mest lyst til å gå først på den? Islind? Ja. Skal vi bare Elana spørsmålet litt om det en trussel? Var det det? Hva jeg tenker om det? Ja, ok. Ja, ja, nå har jeg heldigvis ikke jobbet alene på dette i år. Vi har vært tre stykker. Grøn Heggelund og Erdem Lamassopop. Og vår oppfatning vel kanskje at det russisk-kinesiske forholdet, på tross av veldig sånn flotte felles uttalelser og vennskap uten grenser, så det er et litt kjørere forhold, kanskje, enn det offisielle festtaler uttaler, da. Men Arktis har jo vært en, ofte når de har sånne fellesmøter, så kommer det da en sånn joint statement etterpå. Og der pleier Arktis å være et av de områdene som nevnt, at dette skal vi fortsette å jobbe med. Ja, men ja, på bakken, bortsett fra Jamal kanskje da, så ser det ut som det er nok ikke så solid, vårt inntrykk. Jeg kan jo begynne med det siste spørsmålet som gjaldt forvaltningsutfordringer i Arktis. Det er jo slik da at forholdet mellom Russland og de 7 andre arktiske statene har forverret seg ganske mye det siste året. De 7 vil jo da om ganske kort tid være medlemmer av NATO, som gjør det kanskje enda mer komplisert på en del områder. I den situasjonen som vi er i nå, så er det jo bekymringsfullt at den politiske dialogen og de regionale samarbeidsordningene som ble etablert på 1990-tallet, virker som de er trua og i verste fall kan havarere. Det har allerede vært nevnt at samarbeidet med Russland i Barentsrådet og Arktisk råd er lagt på is. Det skjedde i mars, like etter den russiske invasjonen av Ukraina. Begrunnelsen den gangen var selvsagt Russlands graverende brudd på folkerettens prinsipper om respekt for staters suverenitet, grenser, territorielle integritet og så videre. I tillegg til dette med Russlands manglende respekt for Ukrainas maritime jurisdiksjonsområder, territorialfarvannet, den økonomiske zonen utenfor Krim og så videre. Dette er prinsipper som er veldig viktige og ikke minst viktige i Arktis. Og i tiden som er gått da, siden den kalde krigen slutt og Sovjetunions oppløsning, så har nordområdene og Arktis, kanskje mer enn noen annen del av verden, vært en sånn region preget av stabilitet, forutsigbarhet, vilje til samarbeid og respekt for folkeretten, derunder
havretten, og dette ting som vi ikke lenger kan ta for gitt. Og det knytter seg stor usikkerhet til hva som vil skje med disse ordningene fremover, hvordan de vil utvikle seg, og hva som vil skje med disse avtalene som ble inngått tidligere på 2000-tallet i regi av Arktisk råd. Jeg tenker på den arktiske søk- og redningsavtalen. Jeg tenker på den arktiske oljevernberedskapsavtalen. Jeg tenker på avtalen som forbyr uregulert fiske i Polhavet utenfor 200 nautiske mil. Selv om disse avtalene vil bestå i sin nåværende form, så kan det bli vanskeligere rent praktisk å følge dem opp og implementere disse avtalene. Og det er jo dårlige nyheter i den situasjonen som vi er med klimaendringer og store utfordringer på det økologiske området som krever samarbeid med Russland. Jeg sier ikke at det var feil å legge samarbeid med Russland innenfor disse organene på is. Jeg tror det var en helt nødvendig markering. Men vi har som sagt dårligere forutsetninger i dag for å håndtere disse utfordringene enn vi hadde før den russiske invasjonen av Ukraina. Jeg kan bare følge opp litt. Jeg skal ikke svare så mye på det med økologisk samarbeid. Det blir også nevnt eller diskutert i neste panel, både på det med fiskeriforvaltning og på Arktisk råd. Men til det med Kina og Russland, og som Elana Wilson-Rove spør om. Nå var mitt fokus på USA, men jeg kan nyansere kanskje litt også det poenget mitt om USA og USAs fokus på Kina. Altså det er jo åpenbart at Kina er viktig for USA globalt. Men Kina, som jeg også nevnte så vidt, er også i økende grad viktig i Beringhavet, Beringstredet, som i og for seg selv er en ny trend i arktisk sikkerhetspolitikk. Så det skille som jeg gjør mellom, på en måte, når Mike Pompeo, tidligere utenriksminister, står på et møte i Finland i 2019 og prater om Kina i Arktis, Kina er en trussel i Arktis, så handler ikke det om Kina i Beringhavet eller Barentshavet. Det handler om USAs globale rivalisering med Kina. Mens når Lisa Murkowski, senatoren fra Alaska, som kanskje blir gjenvalgt nå, når hun prater om sikkerhetsutfordringer i Arktis, så prater hun om det faktum at for litt over en måned siden så var det en fellesøvelse mellom Russland og Kina i Beringhavet, militærøvelse, som da får mye oppmerksomhet i amerikanske medier. For plutselig så ser du da disse to, som egentlig ikke er allierte, men de to landene som i økende grad samarbeider, også sikkerhetspolitisk, rett utenfor stuedøra di. I hvor stor grad det samarbeidet er dyptgående og reelt, tror jeg både Kristian og Karsten og Iselin kan si mer om enn meg. Men fra et amerikansk perspektiv, og fra et perspektiv i Washington D.C. og i Alaska, så ses det på som en trussel. Og det blir blåst opp også i økende grad som en trussel for å få oppmerksomhet mot Arktis og nordover. Kort på det med forvaltning. Vi snakker om sikkerhetspolitikk, så jeg holder meg til den type forvaltning, og det er ikke så mye sikkerhetspolitisk forvaltning, kan man si. Men likevel, det store spørsmålet for hele panelet er jo et litt sånn, vil liksom det exceptionalism, North Low Tension, vil det fortsette? Eller får vi et nytt Russland som er provoserende, pushy, utfordrende? Eller vil liksom rasjonaliteten bestå og det samme Russland fortsette? Det er liksom det koker ned til, og det med dette regimet i Kreml vet vi jo ikke. Men so far so good, vil jeg si da. Altså, det er ingen som har liksom, de har ikke gått veldig ut og pushet eksisterende på noe felt. Og argumentet for det kan jo nettopp være de kjernefysiske våpen, at de rett og slett, hvis de er rasjonelle, ikke ønsker for mye alliert aktivitet i nord, ikke ønsker for mye fokus på det. Og så vil jeg legge til, når det gjelder sikkerhetspolitisk forvaltning, altså vi har jo Incident and Sea-avtale, INCSI. Man har hotline mellom FOH og Nordflåten. Kystvakten, fortsatt kanskje noe av det viktigste vi har nå. Altså det er en del sånn infrastruktur på plass som i hvert fall skal hindre, om ikke løse de store konfliktene, så i hvert fall hindre at det går gærent, at det skjer noen uheller og misforståelser. Og det har andre land også, kanskje ikke like mye som Norge, men i hvert fall noe av det. Ja, tak. Et raskt spørgsmål til især Christian og Karsten omkring svensk og finsk NATO-medlemskab. Christian, hvad ved vi om, hvad Rusland tænker om det NATO-medlemskab, særligt omkring altså russisk strategisk dybde omkring Kolahalvøen? Tak.
Stort spørsmål som kanskje Karsten kan si mer om enn meg. En første observasjon fra min side at Russlands reaksjon på NATO-medlemskapssøknadene fra Sverige og Finland ikke har vært så voldsom som vi kanskje hadde forventet. Den har vært et russisk standard, relativt lavmælt. Det betyr ikke at dette er ønskelig sett fra russisk side, men Russland har jo, og det kan vi si ganske klart, Russland har seg selv å takke for dette. Altså før den 24. februar så var svensk og finsk NATO-medlemskap ikke et spesielt sannsynlig scenario på kort sikt. Det kunne kanskje skjedd uansett på et senere tidspunkt, men ikke så raskt som det skjedde. Så det som Russland på en måte oppnådde med å invadere Ukraina og starte denne krigen, var å sette i sving en serie av prosesser og hendelser som vanskelig kan sies å være i Russlands langsiktige interesse. Finland har jo en over 1300 kilometer lang landegrense mot Russland. Det kan tenkes at Russland vil omdisponere styrker, prøve å styrke det militære nærværet i republikken Karelen, at de vil styrke det militære nærværet i Kaliningrad. Men dette er også relevant i forhold til det som ble nevnt tidligere om forholdet mellom Østersjøregionen og Barentshavsregionen. Østersjøen kan lett bli en slags NATO-innsjø, altså Russlands kystlinje mot Østersjøen er veldig kort, mens Sverige og Finlands kystlinje er lang, og veldig mange NATO-land rundt Østersjøen da. Og det kan jo bety at Russland også av denne grunn vil prioritere Barentshavet og Kolahalvøya enda høyere enn de har gjort. I tillegg til dette med at kjernevåpendimensjonen som jo er viktig på Kola ble enda mer fremtredende. Her finnes jo 60% av Russlands sjøbaserte kjernevåpen, i tillegg til at det er et viktig øvingsområde for russiske strategiske bombefly som opererer over Barentshavet og over andre deler av Arktis. Og så har du da Plesetsk, denne basen 20 mil sør for Arkhangelsk, som er et veldig viktig oppskytingssted for interkontinentale ballistiske missiler. Og her er det mye øvingsvirksomhet, og det vil det være fremover også. Det så vi da senest nå i oktober med den store atomøvelsen som heter Grom, eller Torden, for de som ikke kan russisk, der man tester alle tre delene av Russlands kjernefysiske triade. Og det kommer til å bli mer av fremover. Det var for øvrig andre utgave av Grom-øvelsen i 2022. Den første var i februar, en knapp uke før invasjonen av Ukraina. Og da var tidspunktet selvfølgelig ikke tilfeldig valgt. Bare legge kort til kanskje at når Russland kommer ut av denne krigen og skal liksom se hva har vi lært og hva skal vi gjøre annerledes, altså hvis jeg var general i Kreml så ville jeg jo sett på den østflanken mot Finland og tenkt at her må vi gjøre noe. Så hvis jeg forstår det går jernbanelinjen, forsyningen opp til Murmansk går like ved grensa, den er jo veldig utsatt. Så for det er altså militært stålsett så må du gjøre noe for å sikre det. Jeg tror det er viktig at vi ikke politiserer det. Men det er helt legitim sånn forsvarsmekanisk respons fra et hvilket som helst land, hvilket som helst militær planlegger ville tenke på den flanken. Så la oss ikke liksom lage overskrifter av det hvis det kommer, og hvordan det vil se ut, vet vi ikke. Men ellers er jeg veldig enig med det, nå er jeg ikke russlandsforsker, men det Putin har sagt var jo at han er helt greit så lenge de ikke bygger infrastruktur, altså de store NATO-baser og den slags, og det er ikke noen planer om, så vidt jeg vet. Ole Elvestuen, også fra Stortinget. USA vender seg jo mer mot Kina, rent strategisk. Det er den konkurrenten som er den hardeste, og det til tross for også Ukraina. Når de gjør det, i hvor stor grad må vi forvente at, eller vil vi bli møtt med en forventning om at Europa må ta et større ansvar, også i Arktis? Og særlig da når Sverige og Finland kommer inn. Og vil dette kunne variere også ut fra skiftende valg i USA? Nå gikk det jo bra i mellomvalget nå, men er dette noe som var unikt under Trump, eller kan vi møte den samme usikkerheten også fremover? Skal jeg bare hoppe rett inn i? Altså det korte svaret på de to spørsmålene dine er jo ja og ja.
Altså, i økende grad så vil det vel, og det har vært tydelig også, også for Trump, at det er et ønske om at vi skal ha kontroll på vår sikkerhet også i nord. Og ja, selvfølgelig er det en markant, enorm usikkerhet hvis Trump blir gjenvalgt, eller DeSantis for den saks skyld blir valgt som president om et par år. Men Karsten var også inne på det i sin presentasjon, og det er jo at, altså, det skiller High North med Arktis. Og de poengene som jeg ga i mitt innlegg om måten man prater om Arktis på, og den unyanserte måten man prater om det på, sånn som jeg forsker på det, da jeg har vært i USA og forsker på det, så er det som en senator sier, eller det som en utenriksminister sier. Men selvfølgelig i Pentagon, de som sitter og er forsvarsanalytikere der, har god kontroll på forskjellen mellom Beringhavet og Barentshavet og forskjellen på strategiske utfordringer, og vet også veldig godt, som Karsten og Christian var inne på, at USA er ikke bare her for å hjelpe oss, de er også her for å hjelpe seg selv, altså med 60% av kjernefysiske kapasitet på Kolahalvøya. Den kapasiteten er jo ikke der for å ramme oss i hovedsak. Den er jo mynta på USA i første omgang, og NATO for øvrig. Så jeg vil vel bli overrasket om USA selv under en Trump eller DeSantis som president plutselig skulle være mindre interessert i å være i våres nordområder, for de har en egen interesse av det. Og det tror jeg er ganske åpenbart. Men at USA generelt ønsker at Europa skal ha mer kontroll på sikkerhetspolitikk, er åpenbart. Men det har jo vært helt siden Obama skulle ha reset med Russland og hadde et pivot mot Asia. Noe som er det? Den bekymringen der er særlig i Baltikum. De frykter nok nå, ikke si det offisielt, men at amerikanere tenker at ja, nå er Sverige og Finland inne, og nå fikser vi liksom førsterekningen der. Nå sier jeg det litt banalt og enkelt. Men altså, det er jo elementer, til og med noen som har skrevet om dette her, om at ja, nå er det liksom den taken care of, så nå kan vi fokusere andre steder. Og det er noe overordnet du peker på generelt her, som er jo dette her med hvordan skal vi klare å få alle disse pengene vi bruker i Europa til å fungere bedre sammen. Både bygge struktur og få systemer som snakker sammen. Vi vil jo fortsatt ha nasjonal kontroll på våre forsvar, derfor vil vi ikke aldri bli så effektive som USA. Vi vil ha parallelle strukturer. Vi avgjør jo ikke. Altså, parlamentene våre skal vedta om vi går i krig eller ikke, og vi må ha våre egne hovedkvarter og våre egne utdanninger og sånn. Ikke sant? Det er grenser hvor man kan integrere på denne sektoren her. Derfor vil det ikke være så effektiv. Altså, forsvaret vil bli dyrere, vi får mindre bang for the bucks i Europa enn i USA. Men vi kan bli bedre, og det er åpenbart at det må vi bare bli altså. Gjerne innen NATO, ikke sant? Men ikke sånn parallellstruktur i EU, men at vi må bli flinkere i Europa til å integrere forsvarene våre, det er åpenbart. Ja, Trump ville jo i 2019 vurdert å kjøpe Grønland, så det er jo ikke sikkert at en republikansk president i fremtiden helt glemmer Arktis heller. Iver, har du et spørsmål? Eller en kommentar? Takk skal du ha. Jeg har faktisk en kommentar, ikke et spørsmål, og det går til dette med Kina og Russland. Jeg synes det ser litt annerledes ut hvis vi ser det litt over langen. Altså, hvis vi spør hvor Russlands motiv for å gjøre dette kommer fra, så er det så vidt jeg kan se, fordi Russland vil være en stormakt, og det klarte de å oppnå i forhold til Vesten. For dem så betyr stormakt det betyr for alle på 1700-1800-tallet, nemlig en makt som det tar spesiell hensyn til. En makt som har spesielle rettigheter i sine nærområder, en makt som kan ha buffere, en makt som kan ha interessesfærer og så videre. Og som vi ser i Ukraina, så er jo nettopp det Vesten nekter Russland. Kan ikke godta det. Kan ikke godta en slik imperial forståelse av stormakter. Hvis Russland da insisterer på fortsatt å være en stormakt, hvor må de gå da? Jo, dette har de hatt klart for seg siden slutten av 1800-tallet og diskutert. Da må man gå til Kina. Men så vidt jeg kan se, så er det som skjer nå, det er at Kina er i ferd med å gi Russland nøyaktig den samme behandlingen som Vesten har gitt Kina. Nemlig at når man ser på Russland fra en 1,4 milliarder menneskers stat, så ser man en stat på 147 milliarder. Så man ser fra Kina, som altså har en verdensomspennende reell tilstedeværelse, som Iselin minnte oss om, så ser man at Russland sliter som elger med å opprettholde et tak på verdens tilstedeværelse. Hvis man ser på økonomi, så ser man at Kina har vært dynamisk i tiår på tiår, siden 79, mens Russland ikke har foresatt seg noe særlig på den økonomiske fronten i det hele tatt under de 22 årene med Putin. Og tvert imot, så er det ikke bare vestlige sanksjoner som gjør at det går nedover med BNP og levestandard i Russland, det er jo også at man igjen
faktisk begynner å nærme seg de 20% som man sannsynligvis var oppe I på begynnelsen av 80-tallet til forsvarsbudsjetter. Og da blir det jo veldig lite økonomi igjen. Så I et sånt perspektiv så har jo Kina, nei, så har jo Russland veldig lite å tilby Kina. Og Kina vil da være ganske skeptiske, spesielt hvis man legger til hvor dårlig den ene tingen man trodde man skulle få, nemlig militær vilje til å kjempe, faktisk er. Og jeg mener at vi kan se tegn på at Kina begynner å markere dette allerede I Kazakhstan. Altså at Tokayev, Kazakhstans leder, kan stå og skjelle ut Putin I flere sammenhenger for åpen scene, selv om Putin faktisk tidligere I år, I januar, reddet Tokayev på hjemmebane ved å intervenere for å redde regimet. Det superinteressant. Og hvordan kan han gjøre det? Hvordan kan Tokayev, som en forholdsvis liten, altså region, geografisk stor, men forholdsvis liten nabomakt I Russland, stå opp mot Russland for åpen scene på den måten? Så vidt jeg kan se, det bare en eneste mulighet for at man kan gjøre det, og det at man har en avtale med Kina. Og Kina har da også ganske riktig signalisert at man sterkt interessert I hva som foregår I Sentralasia og I Kaukasus. Underforstått, man vil ikke gi Russland den retten til å bruke dette som en spesiell interessesfære, som det nære utland, som russerne kaller det. Så det forholdet mellom Russland og Kina der, synes jeg ser ut som veldig hypet, altså, for å bruke ordet som arrangørene så glad I. Jeg tror ikke den konstellasjonen der kommer til å bli veldig sterk fremover. Og det har direkte føringer for Russlands fremtid, for hvis det slik som jeg skisserer nå, og Russland verken kan få den anerkjennelsen de trenger I vest eller hos Kina, så det bare en kurs som står igjen, og det isolasjon. Og det ikke særlig heldig det heller, så dette en jævla suppe, altså. Takk for at du avsluttet på en high note, men Kristian hadde lyst til. Ja, nei, jeg veldig enig I det som Ivar sier, og jeg har sagt og skrevet I andre sammenhenger at Russlands krig I Ukraina kan vise seg å være begynnelsen på slutten for Russlands status som stormakt. Altså, omkostningen ved denne krigen så store og så langsiktige, de militære omkostningene, de økonomiske omkostningene, omkostningen når det gjelder Russlands omdømme og posisjon internasjonalt. De så store, og det å være juniorpartner for Kina, usikker på om det en god løsning for Russland på lengre sikt, men Russland har utfordringer. Hvor skal de selge gassen sin, som de nå utvinner I den europeiske delen av landet? Hvis man står I finske bukta, så vil man se en stor flamme, altså at gassen bare rett og slett brennes opp, fakles, for de blir ikke av med den. Og det å sende den til Kina krever massive investeringer I infrastruktur, og det kommer også til å ta lang tid. Jeg var veldig kort først. Jeg har en Tesla, og den illustrerer verdenssituasjonen, synes jeg. Den designet I USA, bygget I Shanghai. Og da skulle jeg fylle luft I dekken her den dagen, det står I ammen at dekkene var made in Russia. Det det de klarer å lage. Ikke sant? Og det illustrerer litt, synes jeg. Og dette kanskje det siste gang vi så globalisering på den måten, en annen sak. Bare en, liksom, jeg enig I det du sier, Iver, men det ikke også noe litt sånn, og da skal de som eksperter på Kina og sånn kunne svare, men hvis det sånn at kampen mot USA det overordnede, så det å slippe å ha oppmarsjert store divisjoner mellom grensene mellom Russland og Kina, det at de tross alt står på en måte sammen mot en større trussel, altså USA, gjør det vel for Kina nyttig å ha Russland med, og derfor ikke kommer til å bryte med dem på noen som helst måte, men bruke dem for det hadde vært I sin egen politikk. Ja. Ja, for jeg tenker jo også at det Kina og Russland har til felles jo at de ikke hva skal vi si, venner med Vesten. Og da det godt å ha hverandre. Og dette med Ukraina-krigen tror jeg har vært vanskelig for Kina. Vestlig etterretning, det kom jo frem fra dem at sannsynligvis så ba Kina og Russland om å vente med å invadere til etter OL. Jeg vet ikke om noen husker at det har vært OL I år.
Og jeg tror ikke Kina forstod eller forutså da, at det skulle bli en langvarig krig, fordi de ba jo ikke kinesere om å evakuere Ukraina i februar eller mars. Og så har det jo vært stadige sånn, hva heter det for noe, calls. Stoltenberg med flere har sagt, nå må Kina komme på banen og fordømme Russland. Men det er jo ikke Kinas krig, og Kina og Russland har jo ikke en allianse slik som man har under NATO. Så jeg tror det har vært et vanskelig år for Kina, rett og slett. Hvordan skal man håndtere ja, altså, vennskapet med Russland, men også og hvordan man skal forholde seg til resten av verden. Så det at Kina sikkert godtok dette i Kazakhstan, det tror jeg nesten kan være sånn. Ja, da fikk Kina også sagt fra på en måte uten å gjøre det selv. Det er min vurdering. Ja. Andreas, vil du ha siste ord? Nå er jeg straks satt. Ok. Ja, men da avslutter vi dette panelet, så tar vi en 20-minutters pause. Arne. Ja, da skal vi fortsette. Bare vente litt til alle finner plassene. Det er helt åpenbart at dere har lyst til å mingle, så det er bra. Da må dere bli værende til klokka er 5. Så det er ikke bare 4 FNI-forskere rundt peisen. Det har vi gjort før. Flott. Da hoppar vi videre til bolk nummer 2 av 3, eller strengt tatt 4, men 2 av 3 faglige bolker ledet av forskere. Denne her er litt mer samarbeidsorientert enn forrige, så vi går fra konflikt til samarbeid. Og jeg skal gi ordet til Elana Wilson-Rove, som er seniorforsker på NUPI. I tillegg har en bistilling på Nord Universitet, så Elana skal lede denne sesjonen. Elana? Ja, tusen takk, Andreas, og takk for en veldig interessant seminar så langt. Hyggelig å være her og være ordstyrer for denne neste bolken som kommer om internasjonalt samarbeid etter Russlands krig mot Ukraina. Og som Andreas sa, mitt navn Elana Wilson-Rove. Du kanskje hører alle har snakket om dialekten sin i dag. Min dialekt den velkjent amerikansk dialekt, så det kan du trenger ikke å vite, bruke tid på å tenke gjennom. Men jeg har bodd og jobbet i Norge lenge, og i Europa, og lenge nok til å, nok tid til å forstå Christian Ådlands referanser til Forsker Grand Prix, som jeg satt veldig stor pris på. Men nå uten videre skal vi gå videre til viktige, alvorlige spørsmål om hvordan Arktis samarbeid kommer til å utfolde seg i den neste tiden som kommer. Så uten videre, da kan vi gå videre til Svein Vigeland Rottem, som seniorforsker ved Fridtjof Nansens institutt, som skal snakke om veivalg i Arktis samarbeid. Vær så god. Takk, Elana. Og veldig hyggelig å møte mange gamle, gode, kjente. Så setter stor pris på det her. Jeg skal altså snakke om Arktis råd, og det har det altså blitt snakket en del om allerede. Så jeg åpner kanskje slår opp åpne dører litt, men jeg tror det er en sentralt diskusjon som vi også tar med oss videre i panelet. Jeg skal ikke si fryktelig mye, men det jeg kan innlede med å si er jo at alle de arktiske statene, inkludert Russland, sier at Arktisk råd er det viktigste samarbeidsforumet i Nord. Og som dere vet, Russland innehar formannskapet nå, og planen er at Norge skal ta over formannskapet
11. mai 2023, som vi fikk vite i dag. Men krigen i Ukraina har selvfølgelig endret rammene for dette samarbeidet betydelig. I mars 2022 sendte de 7 vestlige arktiske statene ut en pressemelding hvor man sier at alt arbeidet i Arktisk råd satt på midlertidig pause. Russland var dermed ute av det gode selskap. Men det uansett viktig å bite seg merke i formuleringen midlertidig pause. Det var altså nødvendig for de arktiske statene, foruten Russland, å understreke at dette en pause og ikke full stopp. Nå likevel noe arbeidet opp igjen, opp og går. Arbeidsgruppene i rådet har informal gatherings, altså ikke formelle møter, men arbeidsgruppene i Arktisk råd møtes. Nå har vel alle arbeidsgruppene hatt sånne informal gatherings, men uten Russland. Og i denne forbindelse bør vi stille oss 2 spørsmål. Arktisk råd viktig? Og vil Arktisk råd overleve denne krisen? Det her har jo statssekretæren allerede svart på, men han jo politiker, og jeg forsker, så da kan jo velge meg å tro på. Men jeg vil altså være så freidig og skal gjøre et forsøk på å svare på disse 2 spørsmålene. For det første, Arktisk råd viktig? Ja, Arktisk råd viktig, svaret. Arktisk råd har en funksjonell tredeling ved at utenriksministerne fra de 8 arktiske statene møtes hvert annet år, og embedsverket møtes 2 ganger i året. På det tredje nivået, og kanskje det viktigste nivået, foregår forskningssamarbeidet. Og det foregår i ulike arbeidsgrupper, hvor forskere fra arktiske stater møtes, og ikke-arktiske stater møtes, for å kartlegge arktiske klima- og miljøutfordringer. Tilstandsrapportene som etableres her, gir innspill til internasjonale klima- og miljøforhandlinger. Det være seg Stockholm-konvensjonen, det være seg Minamata-konvensjonen, det kan være internasjonale klimaforhandlinger. Uten Russland, som innehar altså 40% av den arktiske kystlinjen, så selvfølgelig dette samarbeidet amputert, som også Christian Otland understreket flere ganger. Og vi ser også en rekke forskere, særlig naturvitenskapelige forskere innenfor klima- og miljøfeltet, som har advart mot at Russland, eller uten Russland, så forstår vi veldig mye mindre om hvordan vi kan, hva skal jeg si, redde Arktis. Og så Arktisk råd viktig. Og så det andre spørsmål. Vil Arktisk råd overleve denne krisen? Og jeg slår til med et ja til. Vi har fått lite informasjon, kanskje den mest tydelige informasjonen fikk vi egentlig i dag, om hvordan man skal håndtere denne krisen, og altså fra de andre arktiske hovedstedene, altså de 7 arktiske hovedstedene utenom Russland. Men det vi hører en veldig entydig ambisjon om å opprettholde Arktisk råd, og ikke bli et Arktisk råd bestående av de arktiske 7 vestlige statene. Døra åpen, men kun marginalt på gløtt for at Russland kan bli med igjen når tiden moden. Det selvfølgelig høyst usikkert når, men den her enigheten som vi ser blant de 7 arktiske statene, og for så vidt også Russland, bereder grunnen for at man kan gjøre så godt man kan for at Norge skal ta over formannskapet til våren. Og statssekretæren var jo veldig tydelig at det også målet på politisk nivå. Det skal egentlig være et ministermøte, da, vanligvis, i annet hvert år. Det blir selvfølgelig ikke et ministermøte med ministerdeltagelse denne gangen. Men det har vi også hørt, at det letes med lys og lykter, og hver sten snus diplomatisk for at man skal få til en overdragelse fra det russiske til det norske formannskapet. Den brede enigheten om at det bør skje, tror jeg gjør også at det vil skje. Men man vet selvfølgelig ikke, for det vi lever i høyst usikre tider. Men i dag jeg betinget optimist. Takk for oppmerksomheten. Så bra, og veldig tidsriktig. Så da... Da blir det 5. Ja, så bra. Tusen takk, Svein, og vi gleder oss til å snakke videre om Arktisk råd sammen med deg i spørsmålsrunde.
Vår neste deltaker Nalan Koch. Hun forskningsdirektør ved Norsk Polarinstitutt og skal snakke med oss om det viktige nivå som Svein refererte til, det forskningssamarbeid i Arktis som, og titelen står i krise. Så vi gleder oss til å høre mer om dette. Tusen takk, og tusen takk for invitasjonen. Behovet for samarbeid har aldri vært større enn nå i Arktis. Og statssekretæren var også innom arktisk varmesopp, 4 ganger større enn resten av verden. Det endres stort, og arktisk vi ser er en hotspot i verdenssammenheng. Men i det hotspottet så er Svalbard og nordlige Barentshavet enda en hotspot. Så våre områder påvirkes enda sterkere enn resten av Arktis og i hvert fall resten av verden. Så samarbeid er viktig. Og når vi har nå denne situasjonen og krisen, så har den i hvert fall 3 typer konsekvenser som jeg ser for meg i forhold til litt regionalt. Norge har store, omfattende miljøvernsamarbeid i Barentshavet med Russland, fordi vi har en grense som vi deler, og vi har felles bestander, felles fiskeriforvaltning, så den kunnskapen som vi må ha i fellesskap, den blir amputert. Men i, når det gjelder fiskerisamarbeidet, der vet jeg at det foregår fortsatt samarbeid. Mens når det gjelder miljøvernsamarbeid, så er den i en pause. Når det gjelder det store arktiske, det panarktiske, så hadde vi nettopp hørt også, både fra statssekretæren og andre foran meg også, at Arktis, eller Russland har 40% av den kysten i Arktis, og den er en ganske stor andel av det panarktiske. Og for å få til en helhetsforståelse av hvordan klimaendringer pågår, skal foregå i fremover, og hvordan de kommer til å ha effekt på hele økosystemet, da trenger vi også informasjon fra den delen av Arktis. Så nå kan man si at en del av den kunnskapen kan også hentes med satellitter i dag. Ja, noe, men ikke alt. Mitt tredje punkt er det som dere har hørt før. What happens in the Arctic doesn't stay in the Arctic. Det vil si den, det som skjer i Arktis og den kunnskapen vi har av utviklingen i Arktis, den påvirker hele nordlige halvkule. Så det, dette er ikke en kunnskap som vi kun trenger her i Arktis. Den kunnskapen trenges i hele verden, og spesielt i nordlige halvkule. Og blant annet Kina, som vi var veldig mye innom. Kina i dag ser vi også påvirkes, sånn som USA, sånn som Europa, også av disse endringene som skjer i Arktis. Så dermed en pause i samarbeid i Arktis har påvirkninger langt utover Arktis. Jeg skal kanskje stoppe her, og så tar vi resten under en spørsmålsseanse. Tusen takk, Nalan. Veldig viktig, og jeg tror vitenskap og forskningssamarbeid blir en av de tingene vi drøfter mye i det, den tiden som kommer for spørsmål og fra publikum. Vår neste gjest, kan vi si, eller deltaker, Geir Hønneland, seniorforsker, også ved FNI, som skal snakke om ressursforvaltning til havs. Der var du. Vær så god. Takk, takk.
Veldig hyggelig å være her. Jeg har tilbrakt mesteparten av mitt voksne liv I dette bygget, men nå har jeg vært borte I 3 år. Nettopp kommet tilbake. I oktober ble Norge og Russland enige om en fiskeriavtale for 2023. Mer presist, den blandede norsk-russiske fiskerikommisjonen trådte sammen til sin 52. Sesjon for blant annet å fastsette totalkvote for de 5 norsk-russiske fellesbestandene I Barentshavet. Dette har jeg lyst til å kommentere ved 3 punkter. For det første så selvsagt denne avtalen, for å kalle det, viktig I fiskeriforvaltningsperspektiv. Det viderefører nesten 50 års godt samarbeid mellom Norge og Russland og Sovjetunionen. I et globalt perspektiv så kan man si at partene har klart å opprettholde bestandsnivået på et oppsiktsvekkende høyt nivå. Og det et samarbeid som har blitt stadig utvidet, både bredere og dypere. I bredden så har det blitt utvidet fra å omfatte fastsettelse av totalkvote og kvotebytte til å omfatte hele verktøykassa av innenfor fiskeriforvaltning, inkludert tekniske reguleringer og kontroll. I dybden har man fått til å bruke stadig mer sofistikerte forvaltningsverktøy. Tidlig på 2000-tallet så innførte man såkalte handlingsregler for kvotefastsettelse, som binder kvotefastsettelsen til biologiske referansepunkter for gytebestandsstørrelse og fiskedødelighet. Dessuten så kan kvoter bare endres med en viss prosentandel fra et år til et annet, så man har bundet seg til master. Og Norge og Russland har fulgt disse handlingsreglene hvert år, inkludert inneværende år for 2023. For det andre, det bredere politiske bildet. Det norsk-russiske fiskerisamarbeidet en siste utpost av normalitet I Russlands forhold til Norge, og for så vidt omverdenen I nord. Dette befester for så vidt den norsk-russiske alliansen I Barentshavet. Fordi I Barentshavet så det Norge og Russland som har vært de allierte, som har bygd et slags bolverk mot inntrengere sør og vestfra. Enten det var Island på 90-tallet eller EU og Storbritannia som har yppet seg litt I de siste årene. Men først og fremst så det jo oppsiktsvekkende at en sånn avtale kommer på plass, eller igjen rettere sagt at den norsk-russiske fiskerikommisjonen fortsetter å avholde sine sesjoner som planlagt. Det selvfølgelig ulike syn på om man bør fortsette dette samarbeidet eller ikke, men for meg fra et rent fiskerifaglig perspektiv så dette ikke bare materielt viktig. Det noe symboltungt, nesten poetisk, over at kommisjonen fastsatte kvote nøyaktig på tonne etter de vitenskapelige anbefalingene. Ingen av partene har forsøkt å presse kvota opp. I alle fall har de gått med på å ikke gjøre det. Så budskapet her står vi skulder ved skulder. For det tredje. Usikkerhet. Selvfølgelig situasjonen mer usikker enn noen gang tidligere. Jeg har jobbet I og med norsk-russisk fiskeriforvaltning I hele mitt voksne liv, bokstavlig talt, siden jeg begynte I kystvakta I Barentshavet for ganske nøyaktig 35 år siden. Gjennom alle disse årene, I alle fall etter at jeg begynte som forsker, så har jeg jevnlig blitt oppringt av journalister som ut fra en eller annen konkret konfliktsituasjon spør om det nå slutten for norsk-russisk fiskeriforvaltning, eller I det minste en krise. Og da har jeg alltid forsøkt å avdramatisere det. Norsk-russisk fiskeriforvaltning et solid byggverk. Det skal mer enn dette til å velte det.
Men nå vi selvfølgelig i en situasjon hvor dette faktisk kan skje. Regimet kan veltes i teorien enten innenfra eller utenfra. Jeg tror ikke det blir veltet innenfra. Rett og slett fordi begge parter, og særlig Russland, har en sterk interesse i å opprettholde det bilaterale regimet. Avtalen med Norge det som gir russiske fartøy tilgang til de rike fiskefeltene vest i Barentshavet, altså norsk økonomisk zone. I russisk økonomisk zone det dårlig fiske, det små fisk. Også i Svalbardzonen faktisk mindre fisk enn i norsk økonomisk zone, og i smutthullet, fliken av internasjonalt farvann, det praktisk talt ikke fisk i det hele tatt, stort sett. Det hender at den streifer innom, men det litt. Russland avhengig av å fiske i norsk økonomisk zone. Noen har bitt seg merke i en protokoll tilførsel fra russisk side i etter kommisjonsmøte i år, hvor Russland sier at de forbeholder seg retten til å kunne suspendere avtalen eller protokollen. Jeg vil ikke legge alt for mye i det, fordi det helt vanlig at på disse møtene, i disse protokollene, så det en liten innførsel hvor partene kjefter litt på hverandre, rett og slett. Sånn har det vært i alle år. Og jeg har selv vært med på disse kommisjonsmøtene, og man bruker veldig kort tid på det, og så går man i gang med det konstruktive arbeidet. Men det jo klart at regimet kan veltes ovenfra, altså fra øverste politiske hold i Norge eller i Russland, altså utenfor fiskeriforvaltningen. Og da spørsmålet hva som vil skje. På den ene siden så er som sagt dette forvaltningssamarbeidet et solid byggverk, en mekanisme som ruller og går. Og jeg tror at dersom det en reell vilje hos partene til å opprettholde gode fiskebestand i Barentshavet, så vil man lett kunne fortsette dette forvaltningssamarbeidet selv om kommisjonen ikke møtes, fordi det så godt innarbeidet rutine på byråkratisk nivå. Det som kan føre til større problemer, det dersom Norge nekter russiske fartøy tilgang til norsk zone. Da snakker vi konflikter av en annen dimensjon. Takk. Tusen takk, Geir. Jeg synes det flott å se deg tilbake på FNI, og jeg tror også den siste setningen var liksom, noen kan stille det spørsmålet for å sparke i gang flere refleksjoner. Og det en glede å avrunde med siste taler, som Serafima Andreeva, juniorforsker ved FNI. Og velkommen, du skal fortelle oss om klimaforskning med Russland. Vær så god. Ja, takk. Jeg synes det så fint å se at man snakker om at klimaforskningssamarbeid trengs, og at det blir nevnt gjentatte ganger, i hvert fall nå. Jeg vil bare kommentere kort på det. Nei, jeg skrev jo en masteroppgave om dette her og planla å skrive den rett før krigen brøt ut. Og da tenkte jeg å undersøke, det var spørsmålet mitt, hvilke betingelser det som ligger til rette for et forskningssamarbeid med Russland i Arktisk råd? Dette her var noe jeg stilte et spørsmål som jeg stilte meg selv i januar-desember. Hadde planlagt å ha intervjuer med russiske klimaforskere i midten og slutten av februar. Det, naturligvis så ble det veldig mange utfordringer i forhold til det. Men jeg fikk fortsatt inn intervjuer med både russiske klimaforskere og andre forskere som i Arktisk råd ellers. Og det som var veldig spennende at man fikk liksom en annen innsikt i hva man tenkte om selve forskningssamarbeidet før krigen, i det den brøt ut og underveis nå da. Så som dere andre, de fleste andre her også har, så har jeg tre dimensjoner, eller tre funn, fordi man så glad i tre funn. Så det tre dimensjoner da, som jeg har funnet både basert på intervjuene og også litt på siden, til rette for at man trenger et forskningssamarbeid, eller som til rette for at forskningssamarbeidet har vært hittil, ikke nødvendigvis videre, for å se hva som skjer da. Og det kunnskapsoverføring, som den første. Andre vitenskapelig integritet, eller uavhengigheten til vitenskap, slik den har stått hittil.
Og den tredje forskernettverk. Så skal jeg gå litt inn på disse. Når det gjelder kunnskapsoverføring, når jeg snakker om det, så snakker jeg ikke bare om kunnskapsoverføringen som finner sted mellom vitenskapen og politikken, for den jo veldig essensiell. Man oversetter gjerne resultater som forsker fra tunge rapporter, fra komplekse data, inn i et ganske forståelig språk, så politikere klarer å henge med på det. Men den andre delen av kunnskapsoverføring som essensiell, handler om kunnskapsoverføringen som finner sted internt mellom forskere. Det vil si, i Arktisk råd så det jo forskere fra ulike disipliner, men det også forskere fra ulike land som trenger å overføre sin kunnskap for at man skal klare å samarbeide. Og så den andre dimensjonen, forskernettverk, går litt på det samme, men samtidig ikke helt. Fordi at vedlikeholdet av forskernettverk i Arktisk råd, slik det har stått til nå, har jo gitt medlemmene en opplevd tilhørighet til deres arbeid, og det har gitt en mulighet for arbeidet å fortsette å gå. Men nå det noe spennende som foregår, fordi at det skal i prinsippet være mulig å ha forsker-til-forskersamarbeid. Det har liksom vært hele essensen med pausen i forskersamarbeidet som har foregått nå, at man skal ha forsker-til-forsker, og så institusjonelt samarbeid på pause. Dette egentlig praksis ganske utfordrende i Arktisk råd, fordi at det å skille mellom institusjonelle koblinger og individuelle forskere, det kan være ganske vanskelig, uten å gå mer teknisk på det, da, siden det sikkert to minutter igjen under det. Men siste dimensjonen i hvert fall, vitenskapelig integritet. Og det liksom, det et ganske stort ord, tenker jeg, sånn, vitenskapelig integritet, men det ble ordrett tatt opp av både forskerne i Arktisk råd og de russiske deltakerne som jeg snakket med. Og det handler om den her delte forståelsen av spesielt klimaforskning som noe som står litt sånn utenfor politikken. Ikke nødvendigvis at det helt ekskludert fra det, men at dette her en så, altså at prioriteringene helt annerledes. Forskningen ble trukket frem på begge sider som noe som var viktig å vedlikeholde, men som en dimensjon som opplever nå veldig mange utfordringer etter krigen. Og så spesielt etter Russlands invasjon av Ukraina, så har jo denne her dimensjonen blitt trukket frem som viktig. En ting som relevant å nevne sånn, når det gjelder konklusjon og ting som har skjedd, for dette jo før krigen, ikke sant? En ting som veldig relevant å nevne etter at krigen har brutt ut, en veldig skinkig situasjon som russiske klimaforskere befinner seg i Russland nå. Fordi på den ene siden så har man jo selvfølgelig pauset samarbeid internasjonalt, og det naturligvis så det jo vanskeligere å oversette, ha dialog med forskernettverk, vitenskapelig integritet, selvfølgelig det vanskelig. Men også internt i Russland så det der ganske mange dilemmaer, fordi at man mister, altså klimaforskningen mister sin prioritet, mister sin relevans, og klimakrisen blir ikke sett på som like viktig, naturligvis, fordi det så mange sikkerhetspolitiske utfordringer. Ja. Så, long story short, det både Russlands deltakelse i Arktisk råd, og Arktisk råd står foran flere utfordringer, og vi får nå se hvordan ja, de blir løst. Ja, det tok kanskje litt tid. Super, helt perfekt. Tusen takk. Tusen takk, Serifim. Jeg synes det var veldig nyttig å gå ned i akkurat den delen av Arktis samarbeid, så tusen takk for det. Og nå går vi over til et spørsmålsrunde. Skal vi nå se meg rundt om det noen spørsmål, men jeg skal kanskje begynne først med å stille et spørsmål til hele panelet. Fordi jeg synes også vi har hatt en veldig god innføring så langt i dag i at det store bildet har endret seg betydelig, ikke sant, rundt Arktis og i mange kontaktflater vi har med Russland i Europa og i Arktis ellers. Så mitt spørsmål, og også vi har denne tanken om en pause, ikke sant? Så nesten når man tenker pause, det nesten man tenker på å trykke på liksom play, ikke sant? Og du begynner akkurat der du var. Men jeg tror også for oss alle sammen, vi har skjønt at ting har endret seg mer grunnleggende enn å bare avtrykke på pauseknappen, hvis man kan si det sånt. Så jeg lurte på om i deres felter som dere har snakket om i dag, det noen innovative ideer eller løsninger eller nye tanker om governance og samarbeid eller forskningssamarbeid som vi overser når vi går for mye i ventemodus for å plukke opp der vi var i
2013 eller 20, januar 2022. Så jeg begynner, det en enkelt spørsmål, veldig vanskelig, beklager, men jeg gleder meg til å høre hva dere tenker, og så skal jeg begynne å samle inn spørsmål fra dere, så jeg ser litt rundt. Jeg kan jo bare kort si at på mitt felt så spiller musikken fortsatt, så jeg gir mikrofonen videre. Ja, det der jo det store, store spørsmålet, rett og slett. Og jeg har tenkt mye rundt akkurat det. Og en måte for Arktisk råd kunne jo være å styrke arbeidsgruppene og liksom på en eller annen måte skille de ut fra det overordnet. Man snakker om tre nivåer, ikke sant? Et ministernivå, et SAO-nivå, eller et embedsmannsnivå, og så et forskningsnivå. Så det var en tanke jeg syslet med litt tilbake, at det var en mulighet. Men nå virker det som, det var også før at man begynte å ha informal gatherings og begynte å liksom drive videre, men nå er jeg jo som sagt litt mer betinget optimist da. Altså jeg tror ikke Russland blir inkludert med det første, eller det, altså tiden, det umulig å spå, men det en veldig sånn klar fellesforståelse om at Arktisk råd skal bestå med alle åtte, for et Arktisk råd med bare syv er ikke et Arktisk råd lenger. Da er det noe annet. De kan velge å kalle seg det, men det tror jeg ville, da tror jeg det blir raktene til slutt da. Det i hvert fall, da kan det være de navnene, men ikke gavne. Mm. Men samtidig, det åpner opp for et samarbeid mellom de andre landene uten Russland i en tid fremover. Ja, det var egentlig det også, nå vet man. Også nå skal jo Norge da ta med formannskap, og så er det Danmark etterpå. Og man ser jo på det som to ganske sobre nasjoner, som er små stater, og som ikke kanskje ønsker å politisere Arktisk råd for mye. Så jeg tror det er en god tid på den måten for å få tenkt godt og fornuftig rundt hvordan Arktisk råd skal se ut, og hvordan man eventuelt skal styrke arbeidsgruppene finansielt eller på andre måter. Men det er den der fellesforståelsen om at det her er viktig, som er også tydelig at det gjelder ikke bare Norge og Danmark, det gjelder alle de arktiske åtte statene. Så betinget optimist nå, selv om det er mørke tider. Nalin, er det noe fra forskningssamarbeidssiden som... Jeg kan ikke si noe om strukturen til Arktisk råd, hvordan det blir og ikke blir fremover, men en ting som kanskje bekymrer meg spesielt er også å få tilgang til russisk Arktis. Ikke sant? Den ene er forsker til forsker eller institusjonsvis samarbeid, men det ble jo i 2017, det var jo en samarbeidsavtale angående å ha tilgang til hverandres områder var signert under Arktisk råd, ikke sant? Hvor Russland er også med. Men med den situasjonen vi er oppe i, så er det, ikke sant? Vi har ikke heller tilgang der. Så det er en utfordring også. Det er ikke bare den forsker-forsker samarbeidet, men forskerne har ikke tilgang til disse områdene. Vi pleide å ha, eller ikke sant? Amerikanerne pleide å ha i samarbeid med russiske miljøer, forskningstokt utenfor Sibir. Tyskland hadde også ganske mye forskningstokt i Karahavet, Laptevhavet, ikke sant, i samarbeidet. Så alt dette har sluttet. Så vi får ikke disse dataene lenger. Er det en grunn til å håpe eller tenke at de fortsatt samles inn på russisk side selvstendig, eller er det umulig å vite? Om for eksempel er det Russland det er, kan selv samle inn. Det som jeg hører er jo, det er vanskeligheter. Det er vanskeligheter i at de, la oss kalle de vestlige partnerne, hadde mye teknologi, hjalp med vedlikehold av instrumenter på stasjonene, ikke sant? Hvor de jobbet i fellesskap eller på toktene. Så... Det var, tror jeg, en betydelig finansiell hjelp også i bildet. Og alt dette nå, når samarbeidet opphører, så blir det også vanskelig på den russiske siden til å fortsette. Vi har et samarbeidsprojekt om sjøfugler som heter SeaTrack. Og vi har selvfølgelig
samarbeidet og bygget opp det nettverket i 30 år. Så det en veldig dyrbar samarbeid. Og så nå, når den har opphørt på en måte, så har kollegene der borte en del av disse lusloggerne som vi bruker til å tracke sjøfugler. De har det, men inntil når, ikke sant? Så slutter det. Så blir det vanskelig. Men en annen også sak at det også, selv om vi kan få til en viss grad forsker til forsker samarbeid, så det uten fare for motparten også. For det samarbeid med utenlandske forskere også blitt problematisk i Russland, så som jeg kjenner til. Så det forsker til forsker samarbeidet også ikke så lett, tror jeg. Så bra. Det kanskje perfekt overgang til et svar fra Serafime. Ja. Ja. Du spurte jo angående om det var noen løsninger som man overser. Og jeg tenkte litt på det, og jeg tror egentlig de løsningene som ligger til rette der det faktum at man, altså det noen typer samarbeid man trenger. Det har jo tidligere blitt nevnt dette med data, mangel på data. Altså enten det handler om permafrost som man må hente inn fra Alaska eller Kanada, eller det handler om biodiversitet, så det jo kanskje nødvendigheten eller behovet for å måle klimaendringene i Arktis, som igjen har blitt sagt for 4 ganger raskere, blir oppvarmet. Så det jo muligens kanskje der det ligger eventuelt at man trenger det. Men en annen ting, det jo noe jeg vil trekke tilbake koblinger til nettopp denne her ideen av vitenskap som noe som ikke nødvendigvis alltid politisk. Det litt kontroversielt å si, og jeg mener ikke dette på mine vegne, litt mer basert på det som har blitt sagt de gangene jeg har intervjuet folk, at det ligger et håp til dette hos enkelte forskere om at det mulig å se på nødvendigheten til klimaforskning, da, ikke sant? Og det kanskje mulig å samarbeide på grunn av det? Jeg vet ikke, men kanskje det kan svare litt på spørsmålet. Ja, det var en viktig poeng, og da den vil si noe til det. Mm. Vi så jo da vi organiserte Arctic Science Summit Week, i våren, så fikk vi beskjed fra, dette var jo organisert i Tromsø i år, så var veldig mange andre land som skulle delta, de ønsket ikke russisk deltagelse. Så det var ikke noen russere. Men så var det i sommeren, organiserte vi på Svalbard et fjellrevkonferanse, og den var jo allerede planlagt i flere år i forveien og kunne ikke holdes på grunn av korona. Og siden fjerde vandrer nesten panarktisk, så var det også viktig å få høre fra de russiske sidene. Så da var de enkelte forskerne med, fordi de hadde allerede sendt sine abstrakter online. Nå har jeg nettopp sjekket med Arctic Frontiers hvordan dette blir i januar, februar i år, eller 23. Og da åpner de opp for abstrakter, også fra de russiske forskere. Mest sannsynligvis online, da. Men, ja. Da har vi to spørsmål i salen. Først går vi til Rasmus. Ja, og jeg glemte å nevne at jeg også i år, neste år, er Nansen-professor i arktiske studier ved Akureyri Universitet i det norsk-islandske arktiske program. Svein, et par raske spørgsmål til dig. Hvad ved vi om, hvordan Rusland opfatter situationen i Arktisk Råd nu og under norsk formandskab? Og altså, hvad sandsynligheden for, at Rusland vil godtage og deltage altså med et eller andet sådan reduceret medlemskab? B-medlemskab. Tak. Okay. Fint. Og der samler vi inn noen spørsmål. Ja, tusen takk. Navnet Arne Dahlhaug. Jeg har også hørt med stor interesse på dette med Arktisk Råd og de litt ulike perspektivene på dette. Og det, mine betraktninger litt i den rekken som nettopp ble nevnt.
Altså noe av suksessen for Arktisk råd har jo vært at man har maktet å holde geopolitikken og sikkerhetspolitikken unna akkurat de drøftingene som har skjedd i Arktisk råd. Og det er klart at med det som 24. februar som avfarende plass, så er jo de spørsmålstillingene raskt kommet tilbake til Arktis. Kanskje ikke sånn som det var under den kalde krigen, men likevel har man fått en veldig mye sterkere dimensjon av dette til stede. Man vil jo også ende opp med 7 NATO-medlemmer, mest sannsynlig av de 8 i Arktisk råd. Og den refleksjonen som jeg kanskje vil invitere til å komme med fra deres side, er jo altså, hva slags Russland er det egentlig som vi ser komme ut av krigen? Og ikke minst, som det har vært antydet fra et par av de som har snakket om forskningsting, de begrensninger som allerede ligger i det å ha kontakt med russere. Det er jo nettopp nå underskrevet nye lover som faktisk nærmest gjør det kriminell uten at du trenger å motta penger, men du holder altså at du er under noe så vidt vanskelig å definere som utenlandsk innflytelse, så kan du altså bli straffet for dette. Slik at kan altså man tenke seg at de retningslinjer Arktisk råd skal jobbe etter i fremtiden, Russland vil forlange at det skal endres for at de skal komme tilbake. Altså det er i det hele tatt en del snubletråder som jeg ser fremover for å få det på plass igjen. Og rent generelt så vil man jo også ha behov for et samarbeidsforum som håndterer også sikkerhetspolitiske problemstillinger i Arktis. Det har jo vært en kraftig utbygging av baser langs Sibirkysten i Russland de siste 10 årene. Så det er noen av de tingene som jeg ville synes det var interessant å, om dere begader dere inn på å spekulere videre rundt. Tusen takk. Takk, og da har vi et siste spørsmål der, Karsten, og så tar vi en runde til etter noen svar. Og jeg vil supplere Geir med det spørsmålet. Fint om du også kan gi din mening eller reflektere rundt dette i det bilaterale. Liksom, hvor mye har Russland endret seg, og hvor mye kan vi stole på den intern vekting av selvinteresser og rasjonalitet i politikkutforming. Karsten? Jeg tenkte også spørre Geir og gi deg anledning til å videreutvikle argumentet, det siste setningen din, om dette med fiskebåtanløp. Du sa jo også blant annet at fordi fisken er større i vest, så er det viktig for Russland. Vel så viktig for Russland som for oss. Så du kan elaborate, heter det på engelsk. Ja, takk. Ja, og jeg har tenkt meg om vi tar siste spørsmål der, og så alle får 2-3 minutter å svare på. Takk. Lina Solsund Alvar fra den britiske ambassaden. Kjøpe spørsmål bare om vitenskapsdiplomatiet, fordi historisk sett så har vi jo sett at vitenskapsdiplomatiet og forskningssamarbeid har spilt en veldig viktig rolle for å ha en åpen relasjon mellom land som kanskje også er i en politisk konflikt. Så vitenskapsdiplomatiet har jo på en måte vært en stor tjeneste til internasjonale relasjoner og diplomati i generelt. Kanskje er det på tide at diplomatiet og politikerne spiller litt tilbake til forskerne og forskningssamarbeidet, for nå er det jo en politisk situasjon som forårsaker at vi nå ikke samarbeider på forskning. Så det var et spørsmål, og så et kort spørsmål til om jeg kan. Om fiskerisamarbeid, fordi Norge har jo ofte begrunnet fiskerisamarbeidet med Russland med at det er viktig å bevare en veldig sårbar fiskeribestand i Barentshavet og i nord. Kan man ikke bruke samme argumentet med å bevare en sårbar natur og planet? Hvorfor fortsetter vi ikke samarbeidet på klimaforskning da? Er det ikke like lukrativt kanskje? Takk. Så fint. Da blir det den som holder mikrofonen som starter. Ja, har du en timestid? Nei, det var mange spørsmål. Jeg skal gjøre det veldig kjapt. Det var 5 spørsmål som jeg satte opp. Hva vet vi om Russlands intensjoner i forhold til Arktisk råd? Mitt klare inntrykk er at Russland ønsker også at Arktisk råd skal bestå. Men det vet vi som samfunnsforskere. Å studere motivasjon, det er ikke akkurat en enkel øvelse. Men data tyder på at det er det. De kjører sine prosjekter i Arktisk råd på russisk side, og man snakker jo med russerne om den overgangen som skal komme. Og så er det andre dimensjonen, vanskelig å ta kontakt med russere, som også ble nevnt av andre her. Den
det selvfølgelig en klar og utrolig vrien situasjon de russiske forskere man eventuelt tar kontakt med vil kunne havne opp i. Og det selvfølgelig noe man har en klar bevissthet rundt. Og det føler jeg veldig særlig at Polarinstituttet, jeg har snakket med flere, har veldig klart og tydelig fremme. Så jeg tror sånne sobre og informative diskusjoner som vi har her om akkurat den tematikken her, med på liksom drive en, skal si, en kollektiv voksenopplæring blant alle som har relasjoner til eller avhengighet av russiske forskere, både på enkelt nivå og institusjonelt nivå. At man har den sobre tilnærmingen. Også sikkerhetspolitisk forum. Det har vært en evig tilbakevendende diskusjon om Arktisk råd eventuelt skulle ta opp sikkerhetspolitikk. Jeg har jo vært motstander av det hele veien. Det hadde ikke Arktisk råd kollapset i 2014, tror jeg. Og det kommer opp, og så forsvinner det igjen. Nå har vi jo NATO, rett og slett. Det er det som det sikkerhetspolitiske forumet i Arktis. Så jeg vanskelig å se for meg at man kan bygge opp noen nye strukturer som vil være relevante, I hvert fall i den tida, og på kort og mellomlang sikt. Vitenskapelig samarbeid som en ventil. Jeg synes det veldig interessant den dimensjonen der. Ikke sant? I forhold til hvorfor kan man samarbeide om fisk, og hvorfor, men ikke om klimaforskning? Det noe med tidshorisonten, tror jeg. Det i hvert fall en hypotese. Altså fisken, den kommer opp i båten med en gang, og vi ser det med en gang. Mens klima, det liksom mer fussy. Det litt lengre vekk. Og det gjør det vanskeligere å formidle nødvendigheten av det samarbeidet enn det gjør på det fiskerifaglige. Der kan sikkert Geir si mer om også. Og så var det et spørsmål til, men jeg har glemt, men nå har jeg brukt mine 2 minutter. Takk skal du ha. Jeg kan kanskje bare legge til et poeng. Fiskerisamarbeidet bilateralt. Mens klimaforskningen blir, ikke sant, panarktisk og nesten globalt, den mye større. Ja, først til spørsmålet fra salen. Dette snakket faktisk jeg og Serafima litt om i pausen. Hvorfor akkurat fiskeri? Hvorfor opprettholder vi det? Og det klart, det ressurser. Det er ikke verden, det ressursutnyttelse. Samtidig som jeg ikke har lyst til å liksom banalisere det helt heller, og si at det bare en jag etter penger. Det snakk om forsvarlig forvaltning i henhold til våre forpliktelser i havretten, rett og slett. Elana, du spurte litt om forskningssamarbeidet innenfor fiskeri. Og da vil jeg si at fiskeri, eller havforskning, det liksom moderen til alt norsk-russisk forskningssamarbeid, ble etablert. Jeg tror Nansen faktisk var litt involvert i det. Det ble i hvert fall etablert tidlig på 1900-tallet. Og med noen års eller 10 års pause så ble det gjenopptatt på 50-tallet, så dette veldig solid faglig samarbeid. Litt i relasjon til noe av det som ble sagt her, så har akkurat som Polarinstituttet, så har Havforskningsinstituttet og regjeringen i Norge investert mye i å dra russiske forskere, havforskere fra Pindro, Havforskningsinstituttet i Murmansk, inn i det internasjonale vitenskapelige samfunnet. Så havforskerne i Murmansk, de godt orientert i global vitenskap, de snakker godt engelsk, og de har blitt sett på med en viss mistenksomhet fra myndighetene. Blant annet det store overordnede havforskningsinstituttet i Moskva. Så det en balansegang der. Det i lys av den nye loven som jeg ikke kjenner detaljene i, så kan det ligge en åpning der for å legge større bånd også på havforskerne. Til sist spørsmålet fra Karsten. I henhold til ressursgrunnlaget så skulle faktisk Norge hatt en større andel enn 50% av torskekvota. Og det er torsken som økonomien her. Det den største bestanden. Det verdens største torskebestand. Og torsk i tillegg den mest lukrative, som har høyest pris. Da Norge og Russland forhandlet om, eller Sovjetunionen forhandlet om denne fordelingsnøkkelen på midten av 70-tallet, så krevde Sovjetunionen Norge krevde mer. Men gikk med på 50-50. Fordi Sovjetunionen tross alt var en stor makt. Og så videre. Men det altså utgangspunktet. Norge har mer fisk i sine farvann,
Og altså enda viktigere, fisken større, mer fangstbar, forekommer i større konsentrasjoner i norsk zone. Så det noe helt annet å ha tilgang til, til fisken der enn i både russisk zone, Svalbard-zonen og i, i Smutthullet. Så det det viktige å ha i bakhodet når man, hvis man liksom skal gjøre en stor sak ut av at Russland truer med å bryte fiskerisamarbeidet med Norge. Ja, haha! Hva får de ut av det? Ingenting annet enn det rent symboliske. Ja, det kom et spørsmål på hva som skjer internt i Russland når det kommer til hva når det kommer til samarbeidet i Arktisk råd. En ting som verdt å nevne, selv om Svein besvarte det meste, for det første at Russland har veldig mange interesser som Arktisk råd, slik det før krigen pågikk, var med på å vedlikeholde, både når det kommer til deres arktiske strategi, men også når det kommer til hvordan man viser seg som nasjon også, egentlig. Det har vært en viktig symbolsk deltagelse på Russland, spesielt når det kommer til å vise at man god på klima, for eksempel. Sånn sett så det jo en interesse fra russisk side, der regner jeg med, i hvert fall basert på også uttalelser fra de som deltar derfra. Og så i tillegg så har jo, når det kommer til samarbeid og sånn, at man kan bli stemplet som en ja, enten en agent eller andre ting. Så, og dette jo litt spekulasjon fra min side, men så tror jeg at Arktisk råd et litt tryggere forum sånn sett egentlig, fordi det så godt historisk og institusjonelt forankret når det kommer til samarbeid der. Så jeg tipper at interessen der vedlikeholdende. Og en annen ting som jeg synes spennende, det science diplomacy-spørsmålet. For det en ting jeg har sittet og drådd litt og tenkt masse på selv. Hva det som foregår når forskningen og politikken møtes litt sånn der, egentlig? Når man må drive og ja, jobbe med forskning, men forholde seg til politikk på en litt sånn annen måte. Hvor skal ansvaret ligge? Hvilken praksis skal fortsette? Jeg vet nok ikke om det noen klare svar på det, men jeg sitter i hvert fall med de samme spørsmålene som du har selv. Og jeg drådler litt med dem. Og det det er egentlig det. Men nei, jeg tror virkelig at en ting som verdt å nevne seg, det faktum at det en interesse fra egentlig alle sider om å ha en form for dialog. Enten dialogen begrenset, eller den liksom innenfor bestemte strenge rammer, så den dialogen, i hvert fall når det kommer til klimaforskning, på noen liksom også sårbare ting som Arktis. Det virker som det en interesse der, i hvert fall. Men jeg vet ikke om det svarer sånn 100% på spørsmålet ditt heller. Ja. Men takk til dere alle. Jeg synes det en veldig interessant panel. Og vi snakket i den første om den generelle geopolitiske situasjonen, som alltid alle en del av på en måte, alle deler av livet en del av, men samtidig har dere på en måte fokusert oppmerksomhet mot spesifikke spørsmål om forskningssamarbeid og forvaltningssamarbeid, og så videre. Og i neste bolk tror jeg vi kommer til å gå over i en veldig spennende diskusjon om hvordan henger sammen de kanskje narrativene eller verdiene som har underbygget mye av dette samarbeidet i Nord. Tusen takk. Takk. Tusen takk, Elana. Da har vi 22 minutter pause. Vi før tida. Det bemerkelsesverdig. Så litt mer boller og kaffe før siste panel. Det også plasser oppe der for de som ikke har vært og sett på balkongen. Veldig fint å sitte der, gjemme seg bort og se ned. Da begynner det å bli mørkt ute. Vi har ikke tent stearinlysene enda. Det får vi gjøre før vi tar en omrokering her og møtes etterpå. Som sagt, vi holder på nå i cirka en time, og så flytter vi bort alle stolene, så da dere gjerne velkommen til å bli igjen og fortsette å prate. Dere har åpenbart mye å prate om, virker det sånn. Vi mer eller mindre on time, så nå går vi til siste bolk, som ser på veien videre i nord. Litt fluffy titel, jeg enig der.
Jeg tror opprinnelig så har jeg skrevet naboskapet I nord, men det var heller ikke så populært. Så jeg lar det egentlig være opp til Arne O. Holm å definere tema og veien videre I dette panelet. Arne O., hvis dere ikke kjenner han, så har dere ikke sett på Hurtigruten minutt for minutt rundt Svalbard. Arne redaktør I High Nord News, som en del av Nord Universitet, og har jo gjort mye og det meste når det kommer til nordområdene. Så Arne, du må prate inn I mikrofonen. Hjertelig takk, Andreas, og hjertelig takk for invitasjonen, og takk for et så langt, et helt fabelagt seminar. Ikke minst må jeg jo som kommentator og journalist få si at det var usett vanlig interessant å høre en tidligere utenriksminister ta et sånt oppgjør med seg selv og sin egen fortid siden 2014. Uten at hun fikk noen spørsmål om det. For da hadde ordstyrer allerede stengt. Titelen på denne er jo Veien videre. Titelen på denne bolken er jo Veien videre I nord, samtidig så undertitlene mer sånn tilbakeskuende, så jeg enig med Andreas, det en liten spagat I denne debatten her, men det her jo en, nå vi jo nede på beinet av det dette handler om, og jeg får en sånn, så langt i konferansen, en sånn følelse av å være I fotnote, altså vi som faktisk bor, I det område som vi nu har snakket om I 2, 3, 4 timer, som føler dette, som har vært teoretisk diskutert, det faktisk en del av hverdagen til oss som bor der. For dere som leser High Nord News, og det gjør sikkert alle sammen, hvis ikke så det verst for dere, så har vi en artikkel ute nu, både på engelsk og norsk, som oppsummerer hverdagen I nord akkurat nu, den består stort sett av militærøvelser fra Bodø og nordover. Altså hvis en av dere forskere hadde prøvd å kjøre gjennom Indre Troms nu, så hadde dere automatisk havnet inn I en militærkolonne av norske, tyske, danske militære kjøretøy. Hadde dere bikket over til Finland, så hadde det vært enda Nord-Finland, enda flere styrker. Det foregår militærøvelser I lufta. På kaja I Bodø, der jeg reiste derfra for den dag, så lå det 4 krigsskip som fylte hele havna, fordi det ganske stor. Luftrommet, det har vært nylig skarpskytingsøvelser rett utenfor Bodø. I oktober, svære øvelser utenfor Andøya. Vestfjorden full av krigsfartøy akkurat nå. Og jeg kunne ramme, altså disse øvelsene som pågår akkurat I disse dager som vi ikke kan stikke hodet ut av vinduet uten å se, så det en del av hverdagen. Når jeg snakker med min venn Jonny, som sitter bak her, så sier han at det kommer mer. Vært syk, dette er bare en begynnelse. Så det å leve I dette området som vi diskuterer her, det noe helt annet enn å enn å betrakte det på avstand. Det merket jeg veldig godt når jeg gikk inn på teaterkaféen I går. Plutselig så var krigsfaren helt over. Det eneste sporet som var igjen var Jon Fredriksens stambord som heter Karg Island. Det var ingen Jon Fredriksen der. Milliardærene de flyttet som sagt til Nord-Norge. Nei, til Schweiz mener jeg. Jeg skal ikke bruke mer tid på å fortelle. Jeg har med et panel som kan fortelle ganske mye om hvordan denne situasjonen faktisk oppleves I hverdagen. Vi skal begynne med Kari Aga Myklebust, som professor ved UiT. Hun skal fortelle oss hvordan vi ser ut fra Russland. Vær så god, Kari. Ja. Takk, Arne, og takk for en fin introduksjon til denne sesjonen. Jeg vil begynne med å si at den beskrivelsen du gir av en militarisert virkelighet også I Nord-Norge, den veldig trist, og den veldig skremmende. Jeg har fått en titel, Naboskapet sett fra Russland. Det blir selvfølgelig min forståelse av naboskapet sett fra Russland, fra mitt norske ståsted I Tromsø. Så dere får ha med dere det da. Nå sitter vi jo alle sammen og støkk med å forstå Russland gjennom media.
genom internet, avskåret från den egentliga verkligheten som vi trenger att veta mer om. Och med naboskap så förstår jag då de mjuka kontaktflaten i norr, samarbete mellan olika delar av civilsamfunnet på norsk och russisk sida av gränsen. Så det är det jag kommer att snacka om. Jag ska säga lite kjapt om en kronologisk dimension i det här, och så ska jag pröva få tid också att säga lite om en geografisk dimension i hur naboskapet har varit sett från Ryssland. Hvis vi börjar med kronologien så är det selvfølgelig sånn att den mjuka naboskapspolitiken från norsk sida från 1990-talet bidrog till stabilitet, säkerhet i alla fall i de första 2 tioåren, och när det gäller någon fält idrottssamarbete för exempel, väldigt opolitiserade kontaktflater, så kan man se si att naboskapspolitiken har fungerat också från ett russiskt synspunkt längre och kanske fortsatt fungera helt upp till idag. Men realiteten är ju att från 2011-2012 så såg man ting ganska annorlunda från russisk sida. Och det handlar om en russisk inre politisk utveckling, en väldigt autoritär utveckling som också blev raskt märkbar i de mjuka kontaktflaten med Norge i Barentssamarbetet. När man slår tillbaka och ser på medieuppslag från samarbetsprojekt och när man ser på projektportföljen till Barentssekretariatet, så ser man det här väldigt tydligt. Först såg man det i urfolks samarbete. Man såg det på en del russiska NGO:er som fortsatt fanns då, som jobbade själva med miljö men också med mänskliga rättigheter och LGBT-spørsmål. De som var vanskeligst att hantera, de vanskeligste civilsamfunnsaktörerna att hantera sett från russiska myndigheter sitt ståsted, de blev fick vanskeliggjort sin deltagelse i samarbetsprojektet med Norge allerede från 2012. Från 2014 och ganska märkbart efter den ryska annektionen av Krim, så ser man på, när man slår upp i ryska media, så ser man en ökande bruk, en ökande instrumentalisering från ryssk sida av kontakt, de mjuka kontaktflaten med Norge. Inte alla, men man ser det väldigt tydligt i mitt fält. Jag är historiker och historiefag, historieforskning är ett extremt politiserat fält i Ryssland idag. Särskilt när det gäller andra världskrig, men också när det gäller andra delar av historia som vi har varit vant till att tänka på i förhållande till Ryssland som opolitiserat, som fällesarv, som viktiga identitetsaktivum som vi kan bruka i att bygga relationer och bygga kontaktflat i norr, sånt som Pomor-samarbetet för exempel. Så är ökande instrumentalisering från russisk sida, och det har sammanhang rätt och slett med en växande ideologisering av offentligheten i Ryssland och en väldigt instrumentell bruk av bland annat historiska narrativ från Kreml. Så det finns en ganska stor mängd exempel i russisk offentlighet, också när man ser på det regionala planet, alltså Murmanskregionen, Arkhangelskregionen, och mediebilder där från 2014 på att samarbetsflaten med Norge, det vi ser på som viktiga, hyggliga Barents samarbetsprojekt promoteras av ryska regionala aktörer. Och de promoteras dessvärre som uttryck för norsk stötte till ryska officiella historiska narrativ. Så en ganska drastisk utveckling från 2014, och den har inte blivit bättre.
efter det. För att se kort lite också om den geografiska dimensionen, så ser vi samtidigt också hur regionala och lokala aktörer i Murmanskregioner, Kangelsk, Petrozavodsk, Russisk Karelen i ökande grad från 2014-2015 snackar till Kreml när de snackar om samarbetsflaten med Norge. Vi ser mediekampanjer från lokala och regionala russiska officiella aktörer om förhållandet till Norge. Ett av de mest extrema exemplen på det här finner vi i någon av samarbetsflaten som handlar om det som från norsk sida uppfattas som helt legitim markering av felles historia. Händelser från andra världskrig som man gärna vill markera samman med Ryssland. De omtales i russiska media från 2014 i lys av Rysslands konflikt med Ukraina. Och det att Norge är en NATO-stat som önskar att markera andra världskrig samman med russiska lokala och regionala aktörer spilles på i med russiska medieuppslag och förklaras rätt och slett som en norsk stötte till russisk förståelse av inte bara andra världskrig och sovjetarméns nedkämpelse av nazismen på 1940-talet, men också som en norsk stötte till pågående russisk kamp mot en påstått ny nazisme som kommer från Ukraina och Baltikum. Så den geografiska dimensionen är att lokala, regionala, officiella ryska aktörer i ökande grad snackar till Kreml om samarbetsflater med Norge. Det är ganska allvarliga ting sett från norska samarbetspartner, tänker jag. Så har vi också de sista dröja två åren då sett att de mjuka eller ja två tre år sett att de här mjuka kontaktflaten som vi har varit upptagna av i varit har de stoppas väldigt kontant av russisk lovgivning som reglerar på vilken måte och i vilken grad russiska borgare får lov till att delta i samarbetsprojekt med utländska västliga partner. Det är antivästlig och väldigt isolationistisk lovgivning som kommer upp och som sätter en väldigt kontantstopper för ting. Och det kom alltså för 24 februari i år. För att ha med oss, för att liksom förstå de här mediekampanjerna som jag snackade om, så må vi ha med oss att i russisk sammanhang så är det vi kan kalla för minnepolitik en del av säkerhetspolitiken. När man i Ryssland idag från officiella aktörer snackar om andra världskrig, snackar om sovjetperioden, så förvaltas de narrativen innanför det säkerhetspolitiska ramme. Och det är ju det som har slått så väldigt hårt ut också i konflikten med Ukraina. Det är ju där en del av kärnan i konflikten ligger, sett från Kremls sida. Att Ukraina avvisar den historiska arven som Kreml menar att förvalta. Så det är ett väldigt trist bild, men det är ett bild som berättar i vart fall med väldigt tydligt att de mjuka kontaktflaten är uppbrukt för länge sedan. De har ingen effekt. På en måte är det realiteten i asymmetrien mellan småstaten Norge och stormakten Ryssland som har slått väldigt hårt in igen. Hvis vi tänker på Barentssamarbetet som ett slags försök på att upphäva asymmetrien.
ikke sant, at fra norsk side så skulle man samarbeide med en del av Russland. Nordvest-Russland, grenseregionen, vår nærmeste region. Man hadde to mer symmetriske enheter som skulle samarbeide. Og på den måten oppheve asymmetrien. Og det var jo i linje fra UD, som man også var veldig glad for i nordnorske fylker og kommuner. Hvis man tenker på det da, så kan man kanskje si, ja, jeg skal avslutte nå, så kan man kanskje si at nordnorske aktører, nordnorske fylkeskommuner, kommuner ble satt til å forvalte et veldig, veldig vanskelig prosjekt fra regjeringskontorene i Oslo. Yes, jeg tror jeg avslutter der. Takk. Tusen takk, Ari. Tusen takk, Ari. En av de som har stått sentralt i det norsk-russiske samarbeidet, Frode Mellemvik, som er direktør på Nordområdesenteret. Du har fått titelen «To tiår med nordområdesatsing», Frode, og da er det spennende å høre de oppsummeringer av hvordan livet på grensa er. Vær så god, Frode. Takk skal du ha, og takk til arrangørene. Og jeg er veldig opptatt av Russland, og det går veldig mye inn på meg, både det som skjer i Russland og Ukraina. Jeg jobber veldig mye med Ukraina til daglig. Jeg har også ansatte som er fra Ukraina og ansatte som er fra Russland. Men det skal ikke jeg berøre så mye hvis ikke moderatoren da kommer inn på det i samtalen. Fordi at når jeg fikk titel to tiår med nordområdesatsning, så er det veldig lett for å begynne å tenke Russland. Men jeg tenker ikke så mye Russland. Altså med to tiår med nordområdesatsning. Vi husker når NHO har snudd kartet, noen av dere er så unge at dere kanskje ikke husker det, men for en 20 år siden så var NHO sin årlige konferanse her i Oslo, og de snudd kartet i nordområdene mulighetene. Russland har nok noe å skulle ha sagt der på grunn av spesielt petroleum. Kanskje ikke så mye for fiskeri, for det forventet man vel skulle gå ganske greit, for det har jo gått greit i Sovjetia. Vi med Nordområdesenteret utgir noe som heter Business Index North. Det er generøst finansiert av Utenriksdepartementet som er her og sånn. Og det bør alle sammen absolutt lese de rapportene vi har der, og det er veldig lett å finne tak i, altså businessindexnorth.no, så finner dere den. Det går skrekkelig dårlig i Russland, og det har nok ikke så mye med krigen å gjøre. Altså i Nordvest-Russland er det ikke store framtidsperspektiver. Befolkningen går ned, økonomien går ned, entreprenørskapet er veldig dårlig og så videre. Så den økonomiske effekten for Nord-Norge av Russland har ikke vært stor. Men jeg er ikke sikker på en del av alle dine synspunkter, men det er mange andre ting som er viktige. Men hvis man prater om to tiår med nordområdesatsning, så har det vært fabelaktig. Det må vi fortsette med. For det trenger vi. Tenk på at de stortingene vi har hatt, de har nesten annet hvert år drøftet nordområdesatsning. Det har vært nordområdestrategier, det har vært nordområdemeldinger. Og dere husker hva den nåværende regjeringen skrev i Hurdalsplattformen. Altså, den viktigste strategiske satsningen eller satsningsområdet i Norge er nordområdene. Og da tenkte de nok ikke først og fremst på sikkerhetspolitikken. Den er jo der den også, da, selvsagt. Men det er ikke det man først og fremst tenker på. Hva er det man tenker på? Jo, man tenker jo på økonomien for nasjonen. Man tenker på de ressursene som er i nordområdene, og hvordan man kan anvende dem. Og det er ikke det minste rart at man tenker på. For hvis du ser på den økonomiske utviklingen i nasjonen i løpet av de siste 10 årene, så er den årlige veksten ca. 3,5% for hele nasjonen. Og hvis du justerer den, for olje og gass kommer inn og gjør det litt vanskelig, så er den nok over 5%. I de tre nordligste fylkene, i Nord-Norge for å si det sånn, for ikke å komme inn i det, så er det faktisk over 6,5%. Det er enorme forskjeller over en 10-årsperiode. Vi vet at potensialet i de ressursene som er i nord, er ment og skal være der for å sikre velstand og velferd for generasjoner som kommer. Dette sa Jonas Gahr Støre når han var utenriksminister, det sier noen av andre statsminister, det sa Erna Solberg, det sa Ine i sin tid også. Selv om hun ikke var så klar på det, for det var ikke hennes viktigste budskap i den tiden hun var der. Men det er det som er det viktige.
Hva har man da gjort I denne nordområdesatsingen? Man har gjort mye. Og jeg må se på utenriksdepartementsfolkene også, for det ikke sikkert alle klar over at I Barents 2030, som et av de virkemidlene man bruker for å støtte opp om utviklingen I nordområdene, så har man faktisk brukt over 1,3 milliarder hvis man summerer opp over årene. Det et enormt beløp. Vi vil aldri ha sett det her hvis vi ikke hadde nordområdesatsning. Så derfor, jeg vet det går fort, derfor fortsett med det. Altså vi må fortsette med nordområdesatsning. Og vi må skape et veldig sterkt og robust Nord-Norge. Det går også inn på det sikkerhetspolitiske og så videre. Og det må man gjøre på mange måter videre, for eksempel å arbeide med hvordan får vi flere til å være I Nord-Norge over lang tid. Det jo I Norge som I veldig store deler av den vestlige verden en flyttestrøm mot sør. Den ser jo vi også. Den mye mer skummel I nord, altså for Norge, enn den for mange andre nasjoner. Så det må vi gjøre. Vi må få til dialog. Arktisk råd, som vi var inne på, som Svein sa at døra står på gløtt, vi må gjøre det vi kan for å holde den døra på gløtt. Og så kan jeg se, og kanskje prøve å få den litt mer åpen. Så det siste jeg vil si at vi kom nettopp ut med en bok. Noen av dere som sitter her med som forfatter. Den heter Arctic Cooperation Scenarios Towards 2035. Det Routledge som gir den ut. Der det cirka 40 forskere som ser på hvilke muligheter har vi for internasjonalt samarbeid I nordområdene. Jeg anbefaler den, for den god. Takk. Der fikk vi appellen på slutten. Takk for det, Frode. Vi har jo vært innom Svalbard flere ganger I seminariet, og I og for seg som Andreas påpekte allerede etter statssekretærens innledning, altså ett av tre punkter var faktisk Svalbard. Og det I min verden, som har bodd og jobbet med Svalbard I nesten hele mitt liv, så det ganske uvanlig at man tar initiativ til en sånn debatt om Svalbard. Men da vi så heldige at vi kan følge den videre, for vi har jo Anne-Kristin Jørgensen her, som seniorforsker nettopp her på FNI. Hun skal snakke om Svalbard og Russland. Vær så god. Ja, takk skal du ha, Arne. Og tusen takk til Andreas, som ga meg følgende oppdrag. Sitat. Anne-Kristin skal snakke om Svalbard og Russland. På 5 minutter. He-he. Så det betyr at jeg nødt til å snevre inn. Jeg skal ikke snakke om sikkerhetspolitiske spørsmål. Jeg skal ikke snakke om havrettslige spørsmål og fiskevernzonen, som ting jeg litt mer vant til å snakke om. Jeg skal snakke om hva som skjer på bakken på fastlands-Svalbard. Det fordi jeg og min kollega Arild Mo, som dessverre ikke kunne være her I dag, vi har forsket litt på det det siste drøye halvåret. Vi har fått midler fra EFTE for å se på russisk nærværpolitikk på fastlands-Svalbard. Nærværpolitikken, det det som Russland gjør I praksis for å kunne videreføre og helst videreutvikle sin tilstedeværelse på Svalbard. Og det har liksom vært kjernen, eller I hvert fall en viktig del av den overordnede russiske Svalbard-politikken, og også den sovjetiske I sin tid. Og så tok vi utgangspunkt I at det har jo vært veldig mye skarp retorikk fra Russland mot Norge om Svalbard. Vi har hørt om Lavrovs mange brev, og mange av dem handler nettopp om Svalbard. Så vi vil se, reflekteres det her på bakken på Svalbard, hvis vi ser på hva Russland faktisk gjør. Det man ville forvente ut fra det som har vært sagt, ikke minst om at vi prøver å utvikle oss og drive med forskjellig næringsvirksomhet, Men Norge stikker kjeppa I hjulene, blant annet med sin miljølovgivning og med andre reguleringer, helikopterflyging og så videre. Så det var også et spørsmål, liksom, ser vi de samme konfliktene hvis vi går ned på bakkenivå? Og svaret på det I hovedsak nei. Hvis vi først ser litt på denne nærværpolitikken og hva slags resultater den har gitt, så har det vært
resultatene, men forholdsvis moderat. Og vi ser ikke egentlig at det har vært noe sånn koordinert kraftsatsing i senere år. Vi ser kanskje mer at ja, etter hvert som Russland utover på 2000-tallet fikk mer penger i kassa, oljeinntekter og så videre, så kom det mer til Svalbard også. Og så ser vi også at de langt på overtid etter våres og mange andres vurdering ble kvitt en ganske udugelig ledelse i Arctic Ogal, altså det her gruveselskapet, kullselskapet, som har vært både Sovjetunionen og senere Russlands forlenget arm på Svalbard, altså myndighetenes forlenget arm, og fikk noen litt mer dyktige og skal vi si, moderne folk ved roret der. Når det gjelder denne politikken, så ble den lansert, eller skal vi si relansert med brask og bram i 2007 var det vel, da Sergej Narysjkin, den gang viseminister, men også leder for en nyopprettet komité for styrking av russisk nærvær på Svalbard. Han avla et besøk på Svalbard med den komiteen, og gikk ganske høyt ut. Og, ja, for å sitere siste taler, vi må satse, vi skal satse. Men det var da altså Russland som skulle satse på å bygge opp nærværet på Svalbard igjen. Og så ser vi at ja, det har skjedd en del, men det han sa med litt lavere stemme, det var å liste opp hovedpunktene i den politikken, som var å diversifisere, optimere og effektivisere nærværet på Svalbard. Og det vi forstår med det, både ut fra de formuleringene og hvordan ting har utviklet seg, det at Russland skal fortsatt være på Svalbard, den skal være til stede, men det skal være kostnadseffektivt også. Og så skal vi bort fra kull, og over til andre ting, så vi får flere bein å stå på. Mye kopi av norsk politikk der for øvrig. Man har sett veldig mye til Longyearbyen. Så turisme, en fiskeriforedlingsfabrikk og et større forskningsnærvær. Det var liksom satsingsområdet når det gjaldt diversifisering. Og der ser vi at den fiskeriforedlingen, det har det foreløpig ikke blitt noe av. Der er det tydeligvis noen særinteresser som presser på for at det fortsatt skal være en del av satsingen. Men det skjer ingenting, og det er lite som tyder på at det vil skje noe. Det er motstand på russisk side også en del steder mot det her. Forskningsnærværet, der har man fått et forskningssenter, men det er mer paraply over forskningsaktiviteter som man hadde fra før, og nå fikk bygd litt opp igjen etter hvert som pengene begynte å komme inn. Turisme har vært en stor suksess, men det var mye fordi man hyret inn profesjonelle folk. Mange har kanskje hørt om denne turistsjefen ved Arctic Ogal, eller ved turistsenteret der, som etter hvert dro til Longyearbyen fordi han var uenig i russisk politikk. Det var allerede, så han betegnet seg selv som en dissenter i en del intervjuer. Og han tok med seg en del av de her unge, dyktige folkene han hadde fått rekruttert. Så, og særlig etter krigen var det mange som forsvant, så det der har gitt litt bakslag. Man prøvde å være moderne og innovativ og tjene penger, og det funket fint. Men man fikk det litt tilbake i trynet, holdt jeg på å si. Spesielt da man angrep Ukraina, og mange reagerte på det. Ja, så over til det der med forholdet til Norge. Man ser jo, som jeg sa, mye skarp retorikk på overordnet nivå. Når man går ned på bakken på Svalbard og ser på hvordan russiske aktører forholder seg til norske myndigheter på Svalbard, norske lover og regler, så har det bare gått i en retning. Altså, de har blitt mer og mer innstilt på å følge norske lover, følge de reguleringene som kommer, samarbeide med sysselmannen for å orientere seg og diskutere eventuelle ting man synes er problematisk, men fortrinnsvis da, tror jeg, med innestemme, så vidt jeg forstår. Og man hyrer inn ganske sånn rutinemessig norske konsulenter for å få hjelp til å overholde norske regler. Og det dette handler om, altså, det kan jo være en slags arbeidsdeling, men jeg tror mer det er at nede på bakken så vil man få ting til å fungere. Og det får man hvis man har et godt samarbeid med Norge og følger norske lover og regler.
Og nå I det siste, hvis vi skal snakke om veien videre, så har det vært noe utskifting igjen. Man har fått en ny direktør for Arctic Ogol, som noen strever litt med å få hodet og hale på. Altså, han veldig ung, snakker veldig mye om miljø. Man hører mye av den norske retorikken, egentlig, som, eller norske prinsipper og normer for hvordan man skal opptre på Svalbard. Det gjentas I større og større grad på russisk side nå. Og samtidig så en del som snakker om, ja, han har vært involvert I mye sånn innbringende miljøprosjekter, så kanskje det for hans del handler mest om det. Det litt vanskelig å si, det har vi ikke helt konkludert på enda. Men for å avslutte, når det gjelder det der med high north, low tension, gjelder det på Svalbard? Ja, på Svalbard så gjelder det I ganske stor grad, men på overordnet politisk nivå, når vi snakker om norsk-russiske forholdet, relatert til Svalbard, så det kanskje litt mer tension. Takk. Hjertelig takk. Ja, den nye direktøren I Trøst Arktik Ugel, han I hvert fall den første russiske gruvedirektøren som ikke har bakgrunn fra gruveindustri I det hele tatt. Og det kan, han har også søkt om å få opprettet et eget russisk vinmonopol I Longyearbyen, så han tester norske myndigheter på sitt vis. Vi skal gå... Nå har vi gått fra Russland og inn I Nord-Norge via Svalbard, og nå skal vi ned til det virkelige grenselivet når vi skal slippe til Guro Brandsø, som I tillegg til å ha ansvar for kirkenskonferansen, også ordførerkandidat for Arbeiderpartiet. Du bor her I det vi har snakket om I hele dag. Hjertelig velkommen, Guro. Ja, vi bor ved grensa. Flere har sagt rett på sak, 5 minutter, 3 poeng. Først, verdien av grensesamarbeid. For meg så det jo naturlig å belyse det ut fra det samarbeid som jeg personlig har fått tatt del I gjennom 20 år, og som har vært mye av grunnen til at jeg faktisk bosatte meg I Kirkenes. Selv om dialekten ikke avslører det, så jeg da opprinnelig fra Trondheim. Men når jeg skal snakke om Kirkenes, så må finnmarkingen fram. I praksis så vil jeg jo gjerne utvide begrepet litt I forhold til det hun og Kari var inne på. For ja, det har vært et samarbeid med de myke flatene, med idrettssamarbeid, og med kultursamarbeid, som gjerne har gått under betegnelsen folk-til-folk-samarbeid. Men jeg har vel så mye jobbet med næringssamarbeid på kryss og tvers av de her grensene. Forskning og miljøsamarbeid har jo omtalt mye her I dag. I tillegg så har jeg jo nå da en ny jobb I Varanger Kraft, og har jo nå fått et helt annet innblikk I også en del av et annet forvaltningssamarbeid, nemlig Pasvikvassdraget, som da grenseelva, som går fra Finland og som skiller Russland og Norge. Og det jo et kraftsamarbeid siden 1959 som verdt et foredrag I seg selv, så hvis dere interessert I det, så kan vi jo komme tilbake til det. Noe om det. Det altså et barensamarbeid, eller et grensesamarbeid, som har en unik bredde og elementer som har da etter hvert fikk navnet barensamarbeidet I 1993. Men det jo et samarbeid som foregikk lenge for den tid. Og ja, et vanskelig prosjekt, men det jo ikke noe tvil om at dette prosjektet har bringt med seg også veldig mye positive verdier sett med norske interesser. Først og fremst et økonomisk fundament for bosetting. Skal vi bo, så må vi ha noe å leve av. Og fra starten av så var det jo en statlig strategi med et gruvesamfunn ved grensa med Russland. Den ble jo avviklet på tidlig 90-tallet, og da var jo åpningen av grensene det som virkelig muliggjorde at vi kunne ha et nytt økonomisk fundament å stå på. Så ikke bare det vi har levd av. Vi har ikke bare levd av Russland, men selvfølgelig så har jo det vært en stor betydningsfull mulighet for oss å ha som økonomisk fundament. Forvaltningssamarbeid har det jo vært pratet, og miljøsamarbeid har dere pratet om mye her I dag, men litt mer fra den folkelige siden, så har det jo også vært et samarbeid som har gitt en opplevelse av et godt naboskap, som har vært viktig for at en sivilbefolkning skal kunne oppleve trygghet gjennom forutsigbarhet og lav spenning der vi bor. Det har også gitt oss en folkelig nærhet og en kulturell berikelse. Og fra vårt perspektiv så det jo et samarbeid som har vært fundamentert på et ønske, eller I hvert fall et forsøk på å drive også opplæring og formidling om demokrati I de her lokalsamfunnene på begge sider av grensa. Et samarbeid fundamentert på våre demokratiske premisser og verdier. Så det et samarbeid som har hatt mye lokal og regional verdi, men også av nasjonal betydning, og det skal jeg komme litt tilbake til. Punkt 2. Kritikk etter 24. februar.
Allt samarbete med Ryssland är ju idag fryst och lagt I bero som vi har hört gentatt idag. Det gäller ju också för oss som bor vid gränsa. Till nästa år så fyller Thorvald Stoltenberg sitt Barentssamarbete 30 år och det är ett samarbete som ligger nere med fullständig brukket rygg. Efter 24 februari så har det kommit en del stark kritik från enkelte miljö. Rätta mot Barentssamarbetets institutioner, men också rätta mot folk som bor I gränsområdet mot Ryssland och Finnmark. Mot Ryssland I Finnmark. Beskyldningar om gränsefolkets naivitet och uppträden som Putins nyttiga idioter. Beskrivelsen av ett 30 års gränssamarbete som fånyttes, misslycktes och utan värdi. Och skildringar av ett gränsefolk utan insikt och kunskap om den autoritära utvecklingen I Ryssland. För mig så är det här helt paradoxalt. För kritiken och beskyllningar vittnar heller om en kunskapsmangel hos övrig befolkning. Och inte minst bland norska expertkommentatorer och forskare som både borde veta och förstå bättre. En kritik och förmedling som kunde tjänt att skapa splittelse och som jag ser på som en större trussel för destabilisering än det kritiken hävde gränssamarbete och gränsbefolkningen ska ha förorsakat. För upplysta och insiktsfulla är vi faktiskt, vi som bor vid gränsa I norr. Med nödvändig realkompetens och kunskap för en pragmatisk och realitetsorienterad vardag. En vardag där vi hela tiden må balansera intresse och trusla till det bästa för vår egen säkerhet, trygghet, bolyst och livsgrundlag. En kompetens som heller borde väcka forskarnas positiva nyskärlighet mer än fördömande förakt. Och ja, som Søreide var inne på idag, så upplevde vi en stor skuffelse efter 24 februari och också en stor sorg. Det var mycket som blev revet bort av värdi I gränssamfunnet på norsk sida också. Men vi var ju inte mer överraskade vi I en Søreide, en docker, än den västliga befolkningen. Varken mer överraskade eller mindre överraskade var vi. Men vi har alltså grepet om de möjligheter som har varit där I 30 år. Och vi har fått till mycket positivt sett med norska intressen. Men nu är alltså situationen annan och vi har realitetsorienterat oss I den nya situationen. Och vi må då gripa de möjligheterna som är där här och nu. Och det kan jag lova dere, det är inte bara en enkel jobb. För punkt 3, vad så med vägen vidare I norr? För 14 dagar sedan så var jag också här I Oslo på en lång möteräcke med flera ministrar, statssekreterare och stortingspolitiker. Och huvudintrycket efter de här mötena är att avstånden till gränsområdet I norr inte har blivit särskilt mindre efter krigens utveckling. Förståelsen för allvaret I den säkerhetspolitiska situationen, det delar vi. Och också behovet för militär upprustning. Men kunskapen och insikten I den civila samhällsutvecklingen förmedlas mer som en sympati och som en förståelse för hur allvarlig realiteten är och att det också är ett nationellt ansvar att gripa tag I situationen. Utan folk, ingen säkerhet. Gränsbefolkningen vid gränsa till Ryssland är vår första linje. Det här sa utrikesminister Anniken Huitfeldt på Kirkeneskonferensen 23 februari. Och vi har ju hört det gentat här idag av statssekretär Pettersson. Men tallans klara tale beskriver allt annat än en robust första linje. En person annan var dag. Det är antalet som flyttar från Sør-Varanger, gränskommun I löpet av 2021. Och I år är tallan ända värre. Och det som tidigare bara var statistik, det är nog lokala, den vi känner som valde att flytta. Gränssamfunnet I norröst har mött krise på krise med ukuelig stahet. Och min upplevelse är idag en samhällsutveckling som beväger sig faretruende mot desillusion, resignation, frykt och splittelse. Krisa I Sør-Varanger Øst-Finnmark kan inte sammanlignas på någon måte med lidelsen I Ukraina. På ingen måte. Samtidigt så är krisa också I norr en resultat av Putins krig som har behov för nationalt engagemang och förståelse. Till nu har vi blivit serverat en blandning av avlatspengar och sympati, ispädd lite fördömelse och kritik. Det vi verkligen treng är tilltag som månne till omställning. Och då håller det inte med enkla tilltag som gratis barnehageplatser, som det är positivt rent symbolsk. Men vi har också behov för respekt och stötte I troa på icke och ge upp ett hopp.
Håpet basert på våre verdier og premisser for en verden som igjen kan åpne opp for samarbeid, dialog, stabilitet og forutsigbarhet. Verdier som fikk mange av oss en gang til å bosette seg her vi bor i nord. Som den første linja Norge trenger. Takk. Mye til ettertanke her etter disse innledningen. Og, vi jo helt inne på, og du beskriver det jo ganske godt, Guro, altså, den samme følelsen som jeg ofte sitter med som redaktør i Hainars News, som kontinuerlig reiser rundt i arktiske nordområdene, at avstand, opplevelsen av det som skjer, er veldig forskjellig fra nord til sør. Det føles på en ganske sterk måte. Så jeg kunne, før jeg slipper publikum til, kanskje, Guro, du kunne si litt om noe av det som jeg møter når jeg reiser rundt, så den frykten som på en måte preger livet også. Du var så vidt innom det. Kan du si litt mer? Ja, kanskje jeg skal være veldig personlig. For det personlig, det her. Jeg kan bruke min egen datter. Jeg har min yngste datter 9 år gammel. Og her en dag så kom hun gråtende hjem fra skolen. Da hadde hun gått fra skolen og hjem, og jeg lurte på hva som hadde skjedd. Og hun hadde gått forbi noen russiske menn som hadde stått og pratet russisk. Og jeg spurte om de hadde snakket til henne, gjort henne noen ting. Nei, overhovedet ikke. De hadde ikke sett på henne, snakket til henne. Hun hadde bare rett og slett gått forbi dem, mens de hadde stått og pratet russisk seg imellom. Og det var min datter i Kirkenes, der vi har 10% russisk befolkning. Der å høre russisk har vært en del av vårets hverdag som vi aldri har reagert på. Tvert imot så reagerer vi mer enn nå når det har blitt stille. Men da har vi også barn som nu begynner å reagere og blir redd når de hører russisk. Og denne redselen hos barna, det er jo bare noe som jeg føler speiler en voksen redsel. Og den redselen er vi absolutt ikke kjent med. I min datters klasse da, som er 9 år, så er det 21 barn, og 9 av disse barna har russisk opprinnelse. I tillegg så har vi ukrainske flyktninger som bosetter Kirkenes, men vi har også russiske flyktninger. Dette skal balanseres uten at vi får et samfunn med større grad av frykt som skaper mer splittelse og ustabilitet i en samfunn og et region som vi heller ønsker at vi skal få tilflytting enn økende fraflytting. Du var jo ganske minne på et spørsmål om hvordan, jeg sier vi er, fordi at det er en del av mitt liv dette også, har vært naiv eller oppført. Og så ser du Kari har bedt om ordet, så jeg gir deg ordet, Kari. Takk. Jeg føler jeg må si noe, for jeg følte meg litt truffet av Guro sine kommentarer om ekspertkommentatorer. Og da vil jeg si at det er veldig trist, men det er også en realitet når man ser bakover i tid, at det er grensebefolkningen som først merker de sikkerhetspolitiske spenningene, og som blir det største offeret for dem. Det er en forferdelig realitet. Men så vil jeg jo også si at det pågår nå ikke bare i Norge, men i Europa. En stor bølge med selvransakelse. Det er slett ikke sånn, vil jeg si, at befolkningen i Øst-Finnmark har vært særlig naiv. Tvert imot har vi jo på mange ulike plan hatt en omforent forståelse av at dialog med Russland, politisk dialog, bredt samarbeid med Russland er viktig, og det er i norsk interesse. Og vi har ivaretatt det bredt. Vi har ivaretatt det så bredt at da Anniken Huitfeldt møtte Sergej Lavrov siste gang i oktober 2021 på Barents ministerrådsmøte i Tromsø, så tok hun imot han på en måte som sørget for å legge til rette for politisk toppdialog. Hun tok han rett fra Langnes flyplass til Tromsø Gravlund og en seremoni på et sovjetisk krigsminnesmerke. Og markeringen av et norsk-russisk fellesskap rundt krigsminnet kom opp flere ganger under møtet. Og det er ikke tilfeldig, det er en del av en norsk linje som har vært ført gjennom hele den kalde krigen og gjennom den postsovjetiske perioden for å holde russisk interesse for dialog på toppnivå
med Norge ved like. Det har vært en måte som den norske småstaten har fått Russland I tale på. Så mitt innlegg var på ingen måte rettet særlig mot grensebefolkningen I Øst-Finnmark. Og jo også en av de som har prøvd å si veldig høyt og tydelig at vi har en veldig viktig jobb å gjøre med å ivareta russere I Norge. Og ivareta motvirke trusselbilder som handler om vanlige russere og om det russiske folket. Vi har en plikt for å si fra om at den autoritære utviklingen handler om statsapparat og at den russiske befolkningen skadelidende under et verre og verre regime. Men vi må allikevel snakke om realitetene I den russiske indrepolitiske utviklingen og hvordan det slår inn I samarbeidsflate med Norge. Det har vi også et ansvar for. Jeg var på en konferanse I Helsinki I oktober, og der satt altså forskere fra hele Europa og snakket om det paradoksale og forferdelige I at Europa har gått I søvne inn I en ny krig. Det veldig mange som opplever I Tyskland, I Frankrike, I mange europeiske land, at man har vært naiv I forhold til russiske intensjoner og russisk retorikk. Guro, du ba om ordet, men du skal få komme tilbake til det, for jeg nødt til å slippe til salen litt, så vi får den bredden I denne debatten som vi trenger. Rasmus har jeg holdt på å si som vanlig tegner, så velkommen Rasmus. Ja, takk. Jeg jo naturligvis dansk, og jeg kom første gang til Tromsø I januar 11 til Arctic Frontiers, og så har jeg arbejdet der siden høsten 14. Og det første jeg bemærkede ved Tromsø og Universitet, Universitetssykehus, Polarinstitut, Aquaplan Niva, Arctic Frontiers osv., det var selvfølgelig et utroligt højt niveau af indsigt, erfaring, netværk og adgang til Rusland. Og som dansk, så Ruslands aktiviteterne I Nord-Norge meget, meget slående. Men som panelet også har påpeget, at altså, som udeforstående, det virker også som om, der har været en eller anden ønsketænkning omkring det samarbejde, at det samarbejde skulle påvirke russisk samfund. Og jeg forstår ikke, hvor den ønsketænkning kom fra, men der har jo været utrolig meget ønsketænkning I Vesten de senere årtier, altså den tyske Wandel-Durk-Handel og så videre. Og det utrolig mærkeligt, hvor den ønsketænkning kom fra. Og der vil jeg jo så sige, at altså man er i dialog med en modpart, man studerer en modpart, ikke fordi man har en urealistisk forventning om at ændre modparten, eller som belønning af modparten, men fordi man har en egen interesse I at forstå modparten, og så have indsigt I modparten, adgang til modparten. Så jeg har to raske spørgsmål om, Gær har påpeget, hvordan altså det her norsk-russiske samarbejde har dybe rødder I fiskerisamarbejdet. Så det første spørgsmål det hvor lang tid kan man fryse det her samarbejde med Rusland, altså før fødekæden brydes? Fordi jeg har jo set tydeligt, hvordan generation efter generation af norske forskere osv., de uddanner næste generation til det her samarbejde. Så hvor lang tid kan man bryde det samarbejde, før fødekæden brydes? Og det andet spørgsmål, hvilke konsekvens har det om måske 20 år, hvis man bryder det samarbejde nu? Tak. Det flere spørgsmål, før vi prøver at svare på dette, så vil jeg gerne have salen med. Vi har ikke så mange minutter igen. Det var det ikke. Det var en Geir, som kanskje kunne have svaret mest på det fiskerispørgsmålet, men jeg lader det gå til dig, Frode. Hvor længe kan vi fryse dette samarbejde, før det ikke muligt at genopta? Og da tænker jeg ikke specielt på fisk, selv om det var det du... Generelt, ja.
Ja, altså, det jo ingenting som statisk. Vi ante jo ikke at verden skulle være sånn som den nå, for bare litt tilbake. Så jeg synes spørsmålet er litt vanskelig å svare på, for det nærmest forutsetter en statisk verdensforståelse. Altså at man har en fryseboks, og så lukker man at, og så skjer det ingenting. Sånn tror jeg jo heldigvis ikke verden er da. Jeg vil si at det som vi som forskere nå tenker som forskere, ikke som, jeg er jo professor i økonomi og næringslivs, veldig næringslivsorientert, og næringslivet skal tenke litt annerledes enn forskeren, men som forsker ønsker jo åpenhet. Som forsker vil jeg bidra til å prøve å finne åpninger hvor vi kan ha en dialog, hvor vi kan ha mulighet til å fortelle hverandre hva vi står for. Og det er helt åpenbart når noen var inne her på klima og sånt, og der er det helt åpenbart, men for meg går det i alle dimensjoner, altså i så fall i det samfunnsvitenskapelige og i veldig mange andre områder. Jeg tror det må vi arbeide for. Vi må aldri se på at dette er lukket for evig og alltid. Da det må i så fall ikke vi gjøre. Jeg har jo også vært av den som har vært, vi har alle sammen fordømmer alt sammen som har skjedd i Ukraina, og jeg kan være kanskje av de fremste, som jeg sa, i stedet for jeg er så nært, det her har veldig mange personlige venner i Ukraina og Russland. Men det som vi, som jeg synes er litt spesielt, det at en russisk student som var i et institusjonelt samarbeid med universitetet i Tromsø, eller med Norduniversitetet, eller Universitetet i Oslo, ikke vil kunne tas opp i det institusjonelle samarbeidet. Det tror jeg vi trenger oss å tenke litt på nytt. For jeg klarer ikke å forstå hva som er faren i at en russisk student i et institusjonelt samarbeid skulle være ved et norsk universitet. Jeg forstår at det er vanskelig. Jeg forstår det vanskelig for universitetsledelsen. Jeg forstår det vanskelig for studentgruppen. Men det må være mer idealet at vi skal få til dialogen enn at vi skal stoppe den. Guro, du ba om ordet litt. Hadde du lyst til å svare på det samme spørsmålet, Karit? Kan du? Jeg tenker, Rasmus, at spørsmålet er feilstilt. Det er ikke Norge som har brutt kontaktflate, det er tvert imot. Det er klart at det at Norge etter 24. februar har sluttet seg til de vestlige sanksjonene er en ting. Men realiteten er at russisk lovgivning over de siste årene har ført til at kontaktflate er brutt. Det er det russiske regimet som driver en isolasjonspolitikk som er veldig kraftig. Jeg merket det selv veldig tydelig etter at jeg fikk siste bevilgning fra forskningsrådet i 2019, og hadde store problemer gjennom hele 2020 med å få signert en samarbeidsavtale på institusjonsnivå med russisk partner. Det viste seg å være helt umulig. Og til slutt så kom forskriften som våre russiske partnere ventet på, som sier at alle russiske forskningsmiljøer fremover som vil samarbeide med utenlandske partnere må ha godkjennelse fra Ministeriet for forskning og høyere utdanning. Vi vet ikke enda hvordan den loven eller den forskriften kommer til å bli praktisert, for så kom 24. februar. Men jeg vil tro at veldig mange norske aktører er interessert i å gjenoppta dialog og samarbeidsflate når det lar seg gjøre igjen. Men det avhenger altså først og fremst av russisk utvikling og selvfølgelig av den forferdelige pågående krigen. Det avhenger ikke av. Det er ikke Norge som har kuttet kontaktflate. Ja, takk. Guro. Ja, hvis jeg skal svare på det spørsmålet, så prøver vi jo i hvert fall å jobbe på den flaten vi enda kan jobbe. Men jeg hadde lyst mer til å kommentere litt det her med som Kari var inne på helt å begynne med her, hvis jeg kan få lov. Helt kort, og det var jo litt det her med hvorfor man har fått litt, hvorfor jeg er bekymret for den utviklingen av frykt her nå, og det tror jeg jo kommer litt av at det er mye etterpåklokskap og selvransakelse, men det har også medført en ganske sånn polarisert debatt som har bidratt til at det har blitt et svart-hvitt bilde på russere, og jeg tror ikke lenger vi klarer det vi påstår og sier vi skal klare i å skille fordømmelsen fra det russiske regimet og det russiske folk, og et nok et sånn praktisk bilde fra virkeligheten i vår region er jo det at vi kjenner russere som er for krigen, og vi kjenner russere som er imot krigen i vårt lokalsamfunn. Og nå er de som er imot krigen blitt mer og mer stille, mens de som er for krigen, de har blitt tøffere
i dialogen, tøffele i sitt uttrykk. Og da tror jeg vi har oppnådd tvert imot det vi har lyst til å oppnå. Vi ønsker jo heller at de russiske som imot krigen skal komme tydeligere til uttrykk og ta tydeligere til motmæle. Men de går heller og gjemmer seg fordi at vi har fått den polariserte debatten med de uttrykkene vi har overfor den russiske befolkningen. Og litt, ja, så det var litt kommentar til det Kari var inne på i sted. Ja, nei, bare helt kort om fiskerisamarbeidet. Det jo et av de få samarbeidsflatene som ikke frosset, og der har man skjermet både forskningssamarbeidet og selve forvaltningssamarbeidet. Hvis det skulle bli kuttet, så tror jeg at det at man har samarbeidet i så mange år og blitt så mye enig, eller blitt såpass enig om en del grunnleggende prinsipper, blant annet det her med at forvaltningen skal være bærekraftig, det ville nok bidra til at det ville ikke bli noe sånn umiddelbart sammenbrudd i fiskebestandene om man hadde blitt stående uten en avtale. Så det ville jo ha en verdi som liksom går videre selv om samarbeidet skulle bli satt på vent. Men som Geir var inne på, det andre grunner til at det kunne blitt en fryktelig vanskelig situasjon, for skulle vi da slippe russiske fiskere til i norsk økonomisk zone eller ikke? Og hvis ikke, så ville det kanskje blitt veldig vanskelig veldig fort. 4, 3, 4, 5, 6, 7, 8 utfordringer der akkurat. I endel så har vi jo fått gratis barnehager, så vi får se hvor mange barnefamilier som flytter til grensa til Russland, til Kirkenes. Tusen hjertelig takk til panelet. Nå overlater jeg ordet til champagnemester Andreas Østhagen. Tusen takk, Arne. Jeg tar det som en hedersbetegnelse. Takk til alle sammen som har bidratt, og takk til dere som har suttet her i, hva Arne sa, 4, 5, 6 timer. Jeg tror ikke det har vært så lenge, men det har vært en stund. Veldig fint at dere har deltatt, såpass mange er igjen. Jeg skal overhovedet ikke oppsummere noen ting her. Altså, formålet var som sagt en diskusjon om nordområdene og utenriks- og sikkerhetspolitikk. Vi har jo ikke svarene. I hvert fall ikke vi forskere. Vi har bare nyansene, som Iselin sa så bra, om Kina. Eivind Wahl Pettersson og Inne Eriksen Støre, det hadde kanskje mer svar. Guro har også noen svar. Og så får dere vurdere grad av måloppnåelse i dette seminaret. Uttrykk er lånet av UD sitt skjema for å søke om midler. Jeg vet fortsatt ikke helt hva det betyr, men jeg håper vi har en høy grad av måloppnåelse. Og så må jeg også bare kommentere på det her, at jeg merker meg at flere av mine forskerkollegaer er kritisk til å måtte forholde seg til 5-minuttersfristen. Og så merker jeg at halvparten av de bryter 5-minuttersfristen, spesielt det siste panelet. Og så tror jeg kanskje at, eller begynte å tenke på, er det noe i den nordnorske kulturen, siden det bare var nordlendinger her fremme, at nordlendinger har en tendens til å prate dobbelt så lenge som østlendinger? Jeg tror kanskje det er noen ting, men det kan Arne utdype over et glass champagne. Ja. Også bare en kommentar til det. Altså, jeg har vel aldri lest en evaluering av et seminar hvor de skriver «Vi skulle gjerne ønske at forskerne pratet lengre». Så jeg tenker at vi kanskje kan holde oss til 5 minutter også i fremtiden. Vi kommer til å gjøre det her igjen neste år, forhåpentligvis, om det ikke blir nye covid-restriksjoner. Så da ser dere oss igjen. Har dere kommentarer, innspill til meg eller spørsmål, ta kontakt med meg eller kollegaen. Og så håper jeg dere blir igjen her. Nå kan dere gjøre det dere vil i et par minutter. Gå ned til grava til han Fritjof og se på den hvis dere vil i mørket, eller trekke frisk luft. Og så omrokerer vi litt her, og så blir det, jeg vet ikke om det blir champagne, men det blir i hvert fall noen ting i peisestua. Tusen takk.